Vi ferdigspist. Da kan vi begynne på igjen. Da tenkte vi skulle begynne mens vi er Otto Nilsen. Og om kommunene kan overta ansvaret for fylkesveiene. Og deretter så tenkte vi skulle ta en grønn, bærekraftig ny bydel. Så vi starter med Svein Otto Nilsens spørsmål om kommunene kan overta ansvaret for fylkesveiene. Det er vel Per Ervik. Det er ikke Nilsen i gangen her, men det er samme parti. Stinget for øvrig. Jeg får bare innlede med det. Jeg er veldig glad for å få komme til den arenaen her også. Jeg er ikke så helt nykonfirmant når det gjelder politikk da. 30 år på baken. Men fylkestinget, det har jeg ikke entret før, men i dag fikk jeg muligheter. Og jeg stiller som sagt som fylkesordføreren sier, på vegne av Svein Otto Nilsen. Og det gjelder spørsmål om vedrørende kommunene kan overta ansvaret for fylkesveiene. Ordfører, jeg starter. Fylkeskommunen mottar et stort beløp hvert år til vedlikehold av fylkesveiene i fylket. Leder i Indre Fosen Pensjonistparti, Harald Fagervold, også som er første vara i fylkestinget, ønsker å be Trøndelag fylkeskommune utrede muligheten for å bevilge og fordele disse midlene direkte til kommunene. For eksempel i forhold til antall meter fylkesvei i kommunen, samt andre kriterier. Slik det er nå, er fylket alt for stort til at fylkespolitikerne kan ha oversikt over vedlikeholdsbehovet ute i fylkene. I dag er det slik at de som roper høyest eller har gode kontakter inn mot det politiske systemet kan få gjennomslag og få mest. Pensjonistpartiet ser heller ikke bort ifra at noen av den sentrale bevilgende potten delvis kan bli brukt til andre presserende formål enn til vedlikehold av fylkesvei. Spørsmål. Er fylkesordføreren enig i det som Harald Fagervold her lanserer bør utredes videre med tanke på å finne andre måter å fordele midlene til fylkesveiene på? Og er effektiv? Jeg takker fylkesordføreren og for svaret. Fylkesordføreren takker representanten for spørsmålet. Fra 1. januar 2020 overtok fylkeskommunen ansvaret for planlegging, bygging og drift og vedlikehold av fylkesveiene, som Statens vegvesen tidligere har utført på vegne av fylkeskommunen. Dette er en del av regionreformen. Som regional utviklingsaktør gjør denne oppgaveoverføringen oss i stand til å se ulike politikkområder i sammenheng. Vi oppnår bedre koordinering mellom ulike transportformer, som i neste omgang bidrar til en mer helhetlig samfunnsutvikling for Trøndelag. Erfaringene med egen veiadministrasjon er så langt svært god. Fylkeskommunen har nå meget god oversikt over behovet innenfor drift og vedlikehold gjennom tilstandsregistreringer og lokalkunnskap i byggherrerollen. Og vil etter 2021 eie alle driftskontraktene selv. I tillegg vedtok fylkestinget i sak 420 å ta større grep om driftskontraktene gjennom å utvikle veimesterrollen. Veiavdelingen har etablert 5 driftskontor med personell som kjenner veinett og lokale utfordringer godt. De her er lokalisert til Støren, Orkanger, Stjørdal, Namsos og Åfjord. Trøndelag fylkeskommune har en samferdselsstrategi og en delstrategi for vei som begge ser samlet på samferdsels- og veiutfordringene. Her har man synliggjort hvordan fylkeskommunen vil bruke infrastrukturmidler, både vedlikehold og investering, til å understøtte og fremme
en balansert og helhetlig utvikling av fylket. Styrket veiadministrasjon og fylkeskommunens mål om samarbeid med entreprenørbransjen for erfaringsutveksling og nye innovative måter å jobbe på innenfor drift- og vedlikeholdsområdet på, gjør fylkesavføreren trygg på at fylkeskommunen bedre i stand til å drifte, vedlikeholde og forvalte fylkesveinettet enn den modellen som vi nå har forlatt. Mer kompetanse og flere beslutninger fattes nå på et politisk nivå med innsikt i både lokale, regionale og nasjonale forhold. Fylkesavføreren finner naturlig å trekke fram Fosenveien som et særlig godt eksempel for hvordan fylkesnivået og kommunene sammen har jobbet for realisering. Et annet eksempel er Lakseveien både i sør og nord i fylket. Fylkesavføreren er selv tilhenger av å flytte beslutningsmyndighet nærmere folket, forutsatt at det er hensiktsmessig. Formelt sett, ifølge veilovens paragraf 9, kan fylkeskommunen delegere veimyndigheten til kommunene. Når fylkesavføreren ikke finner dette fornuftig, er det basert i viktigheten av å bevare et overordnet og sammenhengende perspektiv. Fordeling av midler handler ikke bare om mindre tiltak i den enkelte kommune, men om strategisk prioritering for å ivareta et hovedveinett og for å skape grunnlag for nærings- og samfunnsutvikling. Den regionale rollen i fordeling av tilgjengelige midler og prioritering av tiltak er også viktig for å lykkes med en balansert utvikling til beste for våre innbyggere, uavhengig av ressurssituasjonen til kommunene. Statsbudsjettet 2021 har en tabell som viser fylkeskommunene sine utgifter til vei gjennom 2019. Her finner fylkesavføreren at Trøndelag har brukt merkbart større andel på investeringer sammenlignet med de andre fylkene. Riktig nok var Trøndelag sammenslått på det tidspunktet. Likevel viser tabellen at Trøndelag i sum har brukt mest på vei. Trøndelag fylkeskommune skal utvikle veieierskapet gjennom bedre kunnskap, smart bruk av teknologi og god veieierstyring med mål om mer vei for pengene. Dette er avgjørende for å sikre en balansert utvikling med konkurransedyktige storby, attraktive småbyer og livskraftige regioner og distrikter. Målene for innsatsen på fylkesveiene i Trøndelag må ses i sammenheng med de overordnede transportpolitiske nasjonale mål om et transportsystem som er sikkert, fremmer verdiskaping og bidrar til omstilling til lavutslippssamfunnet. Trøndelag fylkeskommune har en målsetting om å ha en infrastruktur som ivaretar trafikksikkerhet, framkommelighet, miljø og regional utvikling. Dette skal bidra til at regionen på bærekraftig vis er attraktiv for bosetting, etablering og utvikling av næringsvirksomhet, og et senter for forskning og utdannelse. Gjennom pandemien så har fylkesavføreren gjort seg erfaringer som er sentrale trekk fram. 11 fylker gjør det lettere å samordne møter med nasjonalt nivå. Vi har tett kontakt med ulike departement, også på samferdsel. Fylkesnivået er viktig som bindeledd mellom staten og kommunenivået, både som fortolker og som budbringer. Til tross for at veiloven åpner for at fylkeskommunen kan delegere ansvaret for fylkesveien til kommunene, er ikke fylkesordføreren enig med Pensjonistpartiet og Harald Fagervold. Fordeling av midlene handler ikke bare om mindre tiltak i den enkelte kommune, men om strategisk prioritering for å ivareta hovedveinettet og skape grunnlag for næringsutvikling. Og den regionale rollen i fordeling av tilgjengelige midler og prioritering av tiltak er også viktig for å lykkes med det. Da er jeg Klomsten. Og da ber jeg om flere interpellasjoner. Fylkesordfører, Fylkestinget som Fosen regionråd gjorde etter mitt syn et spennende vedtak her for et år eller to siden i forhold til å legge noen midler på bordet til en forstudie på en ny trasse, mulig tunnel Ila-Flakk, som da er den mest rasutsatte veistrekningen i hele fylket. Den har vi fått presentert, og jeg oppfatter at det skapte entusiasme, engasjement, og det åpnet seg noen øyne, ikke minst i at selv om det er 10 kilometer fra Ila til Flakk, så blir reisetiden med et nullutslipps kollektivtilbud 8 minutter. Og så setter jeg på en buss i Prinsenkrysset, så kommer du kanskje til sluppen, du kommer inn på Lade, men du vil faktisk da i fremtiden være i stand til å komme deg ut til Flakk på den samme tida.
I tillegg så har man jo en mulighet til å få fristilt dagens fylkesvei til myke trafikanter, syklister og gående. Når vi da kommer ut av tunnelhullet på Flakk, hvis det nå blir en av denne tunnelen som jeg oppfatter man har fått prosjektmidler til nå, og som kanskje kan være realistisk ferdigstilt fram mot 2030, når du da kommer ut av tunnelinnslaget på Flakk, en trasse som ikke bidrar til avskoging eller nedbygging av dyrkamark, så kommer du til en fylkeskommunal eiendom som er Flakk fergeleie. Det er i dag 30 dekar areal som er nedbygd og ødelagt, det er asfalt, og det står som regel 1-2 kjørefelt der en eller annen gang. De her massene må flyttes, legges en plass. Vi vet at klimaavtrykket på veibygging er gjerne transporten fra der du skal ta dem ut og dit du skal levere dem i deponi, vice versa. Så det å kunne tenke tanken og fylle de her massene ut utenfor eksisterende fergeleie på Flakk bør være noe man har i bakhodet. Så i forhold til klima og areal så er det glimrende, ikke noe avskoging, ikke noe dyrkamark. Jeg har vært inn med det med avstand. Nå vet vi at Trondheim kommune primært ønsker fortetting i byen og på østsiden av byen. Det her er 30 frem i tid. Frem til da skal det bygges 14 000 boliger i Trondheim. Så registrerer vi at det er noe på gang i forhold til østsiden av Trondheim i dag. Kan man faktisk vurdere å ta en del dyrkamark ut av gjeldende arealplan. Det betyr at i fremtiden vil man ha et behov for boligareal. Så det var litt inngangen, fylkesordfører. I tillegg så har du kostnadsbildet. Vi er jo tomteier, det er vi som eier massene. Det er mulig å få noe ut av det. Så jeg tenker at her, selv om det er langt frem i tid, kanskje litt kontroversielt, så var det en invitasjon til å se på mulighetsrommet i forlengelsen av det her prosjektet. Jeg refererer ikke det forslaget jeg ønsker vi skulle gå for interpellasjon, og det har dere lest. Takk. Fylkesordføreren takker interpellanten for en omfattende, spennende, visjonær og krevende interpellasjon. Interpellanten peker innledningsvis på viktige politiske samfunnsmål innenfor miljø og klima. Trafikksikkerhet, redusert arealbeslag innenfor transport, redusert reiseomfang, grønnere og mer effektiv næringstransport og økt kundetilfredshet. I byvekstavtalene, blant annet for Trondheimsområdet, er de her målene søkt realisert gjennom samordnet areal- og transportplanlegging, med fortetting som hovedstrategi. Fortettingsstrategien og plassering av nye boligområder i kommunens langsiktige arealplan innebærer at ca. 70% av befolkningsveksten ventes å komme i østbyen av Trondheim. Denne fortettingen medfører klare fordeler for persontransporten. Korte avstander gjør det enklere og dermed mer attraktivt å gå og sykle, og høy befolkningskonsentrasjon er effektivt for kollektivtransporten. Samtidig vil en sånn fortetting medføre økt press innenfor enkelte områder. Fylkestinget bestilt og finansiert i 2019 en utredning av ny fylkesvei 715, Ila Flakk, Klett. Her er dagens trasé svingete, uoversiktlig og rasfarlig. Veien har ikke gang- og sykkelfelt på store deler av strekninga, og den svingete veien er dårlig egnet for forbikjøringa. Punktet med høyeste skredfaktor i Trøndelag, St. Olavsspranget, ligger også på strekninga. Fylkesrådmannen har fylt opp bestillingen fra Fylkestinget om å utrede tunnel fra Ila til Flakk. I møte 27. mai i år fikk hovedutvalg for vei presentert en mulighetsstudie med flere alternative traséer i tunnel fra Ila til Flakk. Hovedmålsettingene i studien er bedre trafikksikkerhet gjennom redusert rasrisiko og fysisk skille mellom bilister og syklister, samt redusert kjøretid og bedre veistandard. Det ble vurdert fire forskjellige alternativer mellom Ila og Flakk. Veiavdelingen anslår at steinmassene fra en tunnel Ila-Flakk grovt vurdert vil kunne utgjøre mellom 360 000 kubikk til 540 000 kubikk, avhengig av valgt alternativ. På Grilstad Marina på Ranheim ble det til sammenligning brukt ca. 600 000 kubikk med masser fra Strindheim-tunnelen for å opparbeide et nytt areal på ca. 60 mål. Med en tetthet på 6 boliger per mål, som er vanlig i henhold til kommuneplanen, vil her gi om lag 360 til 540 boliger.
Men antatt tomteverdi på 1 million kroner per bolig, som et vanlig anslag i Trondheim, gir dette et sakspotensial på ca. 360-540 millioner kroner. En sånn utbygging kan dermed finansiere over 20% av byggekostnadene for en eventuell tunnel. Interpellanten foreslår at fylkestinget skal vedta en utredning av en ny bærekraftig grønn bydel på Flakk. Selv fylkesordføreren synes potensialet for å delfinansiere en ny tunnel med å bygge på stenmassa fra tunnelen, og sånn sett unngå bruk av dyrka mark, er spennende. Innser fylkesordføreren at det også vil være motargumenter mot utbygging av en ny bydel på Flakk. Blant annet kan en sånn utbygging muligens komme i strid med fortettingsstrategien, som byvekstavtalen med staten er basert på, som for øvrig også vore debattema i dag i diskusjonen om RPA. Fylkesordføreren mener likevel at det gjennom en helhetlig tenking omkring strekninga av fv. 715 Illa Flakk kan sikres utnyttelse av mange synergieffekter. Dette kan bestå av tilgang til store mengder stein fra tunnelbygginga, som igjen kan gi en samfunnsverdi. En sånn utbygging av veinettet vil også ha en avgjørende økning i trafikksikkerheten, samt bedre framkommelighet for alle trafikantgrupper. Fylkesordføreren vil derfor foreslå følgende vedtak. Fylkestinget ber fylkesrådmannen i den videre utredningen av en tunnel fv. 715 Illa Flakk også utrede mulighetene for å delfinansiere tunnelen ved å bruke stenmassene fra tunnelen til en utfylling i sjøen i området rundt Flakk, med tanke på utbygging av et nytt boligområde på fyllingen. En slik utredning må foregå i tett dialog med Trondheim kommune. Miljøpakkens målsettinger og FNs bærekraftsmål bør legges til grunn for arbeidet. Takk, fylkesordfører. Vi hadde jo en ordentlig runde på regional arealplan i stad, og der oppfattet at det var veldig tydelige signaler om at man også skulle ha utvikling på bygden. Så jeg føler at vi er innenfor der. Utover det så er jeg veldig glad for svaret til fylkesordføreren og forslaget til vedtak. Dette er uansett en øvelse, en prosess som legger et godt stykke fram i tid. Men jeg oppfatter at vi begge to ser at det kan være et lys i enden på tunnelen. Så får vi håpe at ikke toget vi møter. Takk. Rakel Trondahl, Lill Harriet Sandøyne og Gunn Iversen Stokke. Takk, fylkesordfører. Du etterlyste flere interpellasjoner. Det har jeg og Torgeir Strøm tatt på alvor, så nå sitter vi og skriver noen som kommer om et par timer. Så får vi fylt dagen. Når det gjelder den interpellasjonen her, så tenker jo SV at ja, det er jo en interessant tanke. Og jeg forstår interpellanten når han snakker om at det her er jo et område som blir bedre tilgjengelig og kan være en bydel i Trondheim i framtiden. Men så er det jo noe med hvem som bestemmer hva som skal være en bydel i Trondheim. Og jeg mener jo da at det der er faktisk ikke Trøndelag fylkeskommunens ansvar å bestemme hvor det skal bygges boliger i Trondheim. Som fylkesordføreren peker på, så har ikke Trondheim ytret noe ønske om at det skal være en ytterligere utbygging i det her området. Det kan hende at de etter hvert tenker det, men da burde det være et initiativ fra Trondheim. Så sånn sett så tenker jeg jo at interpellanten kanskje burde ha tatt og spilt det her inn til partiet sitt og jobbet med det i bystyret heller enn i fylkeskommunen. Det her minner meg litt om en prosess som jeg kjenner alt for godt i Malvik kommune, hvor plutselig det var en hel masse med steinmasser som det er dyrt å kvitte seg med steinmasser. Og da blir mange kreative, og Nye Veier ble også veldig kreative, og plutselig så var det veldig ønskelig å ha en travbane rett utenfor tunnelløpet på Dyrkajord i Malvik. Og vi må i hvert fall ikke bli sånn, vi som fylkeskommune, at vi er så opptatt av at vi skal finansiere tunnelene våre billigst mulig, at vi på en måte sånn sett begynner å blande oss inn i ting vi ikke burde blande oss inn i. Nå er jo det sagt at dette her er ikke et område som er dyrka jord. Det er ikke sagt at SV er negative til at det utbygges boliger der. Det vi er negative til er at vi som fylkeskommune begynner å mene for mye om kommunen. For hva er det neste? Vi har flere fergeleier i hele Trøndelag. Skal vi begynne å komme med henvisninger til kommuner rundt omkring der også om ytterligere boligutbygging på fergeleia? Jeg skal ikke si så mye mer enn at SV velger oss ikke støtte forslaget til vedtak fra fylkesordføreren.
Men vi støtter helhjertet opp om at det blir bedre rassikring, og at det blir en tunnel ut til Byneset. Det skal det ikke være noe tvil om, men vi må liksom skille litt hva er det vårt ansvar her i fylkeskommunen. Takk. Lill Harriet Sandøyne, deretter Gunn Iversen Stokke. Fylkesordfører, det er jo en spennende interpellasjon. Og det kan sikkert være et flott område å utvikle Trondheim i. Men i tilknytning til det forslaget til vedtak som fylkesordføreren fremmet, så er det vel sånn at man skal legge det eventuelt på Fylling. Tar man ikke i utgangspunkt i den klimastrategien som man ganske nettopp vedtok, der man faktisk skal forberede seg på at havnivået kommer til å stige betraktelig. Man snakker vel kanskje der om flere meter. Hvor forsvarlig er det da å legge opp til fyllinga i sjøen, der man skal etablere boliger eventuelt? Da er det Gunn Iversen Stokke, deretter Lars Sette. Fylkesordfører. Veien er jo, og tunnelen og tunnelmassene er jo da fylkeskommunal. Og jeg er positiv til en grønn bydel utenfor fortetningsområdene. Det viser seg jo, det er sånn som fylkesordføreren sier, at de regionale planene de påvirker hvordan vi skal tenke. De skal bestemme at man skal bare fortette. Og ikke få lov til å bygge ut. Og når, til og med Trondheim, når vi stiller et spørsmål, til og med når Trondheim by ønsker å bygge litt utom selve sentrum, så blir det påpekt gjennom alle de her regionale planene som er liksom overordnet kommunene. Det bekymrer meg. Det ble tatt opp i forrige sak, og det bekymrer meg. Og denne byvekstavtalen blir utfordret gjennom det. Det blir nok en del målkonflikter. Derfor skal man bygge ned Dørskajorda, eller på en side av byen, eller skal man se på en utbygging litt utenfor sentrum. Jeg mener at det må være åpning for å kunne utvide boligområdene i Trondheim litt. Jeg har bare lurt på det at den parkeringskapasiteten på Flakk, den er, i hvert fall når jeg er der, så står det veldig mange vogntog og sånn på de plassene som er der fra før, sånn at jeg lurer på om det er samme arealet jeg tenker på som interpellanten gjør. Og så er det lokk over arealene. Hva er det? Og skal det bygges i tre? Jeg skjønner ikke helt hva sånn lokk er, så jeg gjerne ville ha fått noe svar på det hvis det har gått an. Men jeg er i alle fall positiv, og Senterpartiet er positiv til å utnytte de arealene vi har utom de store byene. Takk. Da er det Lars Trete, deretter er det Jan Bøyer Vinje. Ja, fylkesordfører, det var egentlig innlegget fra representanten fra SV som fikk meg til å ta ordet. For det er liksom, veldig mange ganger så er det spørsmål om hvem kommer først av høna og egget. Og vår oppgave er å bygge gode veier, slik at det tilrettelegger for en masse type aktivitet. Forsterke hele veinettet slik at det er mulighet til å utnytte arealene og mulighetene i hele tatt rundt omkring i hele fylket vårt. Og det her synes jeg er akkurat en typisk sånn sak. Det er hvis vi får bygd en ny tunnel som gjør at vi får en langt bedre fylkesvei på en veldig farlig og kronglet strekning og veldig trafikert strekning, så gir det også muligheten for Trondheim kommune å kunne utnytte arealene til boligformål. Kanskje etter det som den kloke mannen Stig Klomsten nå har skissert, men det kan også være andre muligheter i det. Og faktisk forholdene er det at Trondheim, ja, vi har en fortetning, og vi har en fortetning som for mange av oss
synes å gå helt av skaftet. Det slik at bygget skal du bo i, kjøpe deg en blokklelighet i dag i Trondheim, så betaler du for, får den betalt for utsikten fem ganger. Først bygger du, ser du en blokk, så står et stykke fra veien, og når du har, skal si, den blokken ferdig og skal flytte inn, så ser du rett inn i 30 meter, rett inn i en annen blokk, og sånn foregår det helt frem til veikanten. Da får du den siste som får utsikt, men får utsikt til en trafikert vei. Altså det er en fortetningspolitikk som bør få en litt renessanse, eller rett og slett en revidering. Det er det ene. Det andre er at Trondheim veks, så vi trenger mer plass for arealer. Og det er også slik at Trondheim som by, nå taler jeg da som en nesten Trondheimspolitiker, men det er det jeg faktisk er ordfører, Trondheim taper veldig mye befolkning av, skal si, som vi trenger selv i byen til, til nabokommunene, for at det ikke et godt nok tilbud, allsidig tilbud på bolig. Så jeg synes det en glimrende idé, og jeg synes også derfor at det bør vi støtte alle sammen. Takk skal du ha. Da er det Jan Bøye Vinje. Takk, ordfører. Jeg kan ikke dy meg for å kommentere Lars Tvetes innlegg her. Det er jo veldig interessant å høre en eiendomsutvikler kritisere måten eiendomsutviklerne selger utsikten gang etter gang på. At han også legger skylda på fortettingspolitikken for så være. Men til saken om veien til, til Trolla. Det er selvfølgelig slik at her trengs det en rassikring, og antakelig er tunnel den eneste realistiske løsningen. Da vil man uunngåelig sitte igjen med en betydelig mengde stein som må plasseres et eller annet sted. Så jeg forstår representanten Klomstens ønske om å bruke denne steinen til å legge ut i fjorden, det er vel ganske dypt der, og så bygge noe hus oppå. Men i likhet med SVs representant her, så mener jeg nok at det er Trondheim bystyre som må bestemme hvor utbygging av boliger i Trondheim skal skje, og ikke fylkestinget. Så vi kommer fra De Grønne side ikke til å støtte forslaget fra fylkesordføreren, men vi ser fram til at det kommer en rassikring, eventuelt en tunnel, på veien til Trolla, og at den finner en løsning også for de steinmassene, om nødvendig. Altså jeg synes jo Gunn Stokkes poeng om at det er bedre å bygge på stein enn å bygge på dyrka mark, er et godt poeng. Men dermed er det ikke sagt at vi er riktig at vi går inn for en utfylling i fjorden med bygging av en ny bydel oppå det. Det er å gå litt for raskt fram. Når det gjelder debatten om høna og egget, så er det ingen tvil om at egget kom først. Skal vi nå? Det blir et sånt forretningsorden, det en diskusjon om høna og egget. Det er vel faktisk sånn at Steinkjer er vel det en av de byene i Norge med flest høns, tror jeg. Så her er vi hjemme. Her er det i hvert fall flest høns. Fylkesordføreren foreslår jo ikke å bygge en ny bydel. Det er helt åpenbart Trondheim kommune som har bestemt hvordan byen skal bygges ut. Men interpellanten tar jo opp det faktum at hvis det blir bygd en tunnel på den mest rasfarlige strekningen vi har i Trøndelag, så sitter jeg med en hel dunge med stein, som koster fryktelig mye penger å gjøre av. Og hvis du kunne gjøre av den steinen på en måte som gjør at du får betalt for den, så vil da belastningen på den fylkeskommunale økonomien, og sannsynligvis bilistene, Fremskrittspartiet, bli mye mindre. Og det er jo det fylkeskommunen synes er fornuftig, at når man nå skal ha videre utredet denne tunnelen, at man da også leter etter flere finansieringsformer for å få tunnelen bygd, derunder også at det kan være et tilbud for Trondheim. Hvis Trondheim ikke vil ha det, så er selvfølgelig Trondheim i sin fulle rett å si nei. Det er jo deres myndighet å bestemme hvordan byen skal utvikles. Men det kan jo tenkes at det er jo helt utenkelig at Trondheim kommer til å tenke at du skal bygge en grønn bydel på Flakk uten å ha denne steinen til rådighet og en ny tunnel som korter reisetiden.
Så det jo sånn at i Trondheim, så, som fylkesordføreren skrev i svaret, så skulle 70% av befolkningsveksten komme i Østbyen. Det jo, må jo fylkesordføreren si, med et visst forbehold på bakgrunnen av siste dagers utvikling i Trondheim, når det gjelder signaler. Hvis det blir mindre utbygging i Østbyen, så må jo befolkningsveksten forsvinne en annen plass. Hvis du ikke får nye areal å bygge boliger på, så blir det helt umulig for de studentene som da i 10.000-tall flokker til Trondheim og blir igjen etterpå, for da vil boligprisene gå i taket. Det allerede en enorm generasjonskonflikt, så det må bygges mer i en by som i vekst. Selv om vi skal ha en balansert utvikling av Trøndelag, så importerer vi veldig mange fra andre deler av landet også for å bosette seg i Trondheim og Trøndelag. Så det vil være behov for å tenke alternativt, ikke minst med tanke på at nå kanskje blir mindre areal ledig på østsida. Så det også sånn, som et siste poeng, er at når fylkeskommunen bygde Hemdal videregående skole, så bygde vi jo ikke den uten å være i tett dialog med Trondheim kommune om hvilke funksjoner i Trondheim den også kunne fylle. Som kulturhus, som idrettsarena, som nærmiljøtiltak, som plusshus, som leverer da strøm fra solceller og andre kilder til å varme opp Husebybadet, som kommunens svømmebasseng ved siden av. Så fylkeskommunen, når vi har prosjekter og får dem til å virke sammen med kommunale behov, enten i Trondheim eller andre deler av fylket, er jo noe vi alltid gjør og bør gjøre når vi da investerer store midler, enten i vei, det i andre samfunnstiltak eller i skolebygg. Takk. Stig Klomsten, vi tar morgen. Ja, fylkesordfører, det var egentlig bare for å svare på spørsmålet fra Gunn Iversen. Jeg oppfatter at vi fokuserer veldig på arealutnyttelse, og da av areal som allerede er ødelagt. Det jeg tenker jo at de 30 dekaren som i dag er oppstillingsplass for biler, kan man jo legge et lokk oppå og bygge hus i 3-4 etasjer på der. Da snakker vi om arealutnyttelse, ikke sant? Ellers havnivået er for å rigge seg så høyt at man har litt å gå på da. Jeg tror ikke det var noen flere spørsmål. Jeg synes fylkesordføreren oppsummerte det her veldig godt. Og det jo et arbeid i Trondheim kommune, og nå på byutviklingsstrategi og arealplan. Og der man i ferd med å se på det med senterutvikling og utenfor bysentra. For man ser jo, som det er sagt her i debatten, at hvis man ikke har et sånn type tilbud i Trondheim kommune, så etablerer noen seg i Skauen, Melhus og i Malvik. Takk. Hallgeir Grøntvedt. Takk, fylkesordfører. Jeg synes dette er et fantastisk godt forslag. Det et forslag som framtidsrettet og som er utrolig bra. For det første tror jeg at dette forslaget kan være med å bidra til at vi får litt raskere gjennomført det tunnelprosjektet som vi fikk presentert i hovedutvalget for en tid tilbake, og som også veldig spennende. Og det jo sånn at når vi skal kvitte oss med så mye stein som en klomstein inn på her, så koster det å kjøre det på deponi. Og her kan vi faktisk få betalt for det, i form av areal som vi kan selge til boligutbygging. Så her synes jeg akkurat passer utmerket i forhold til vår ambisjon om å få til en utnyttelse av de massene som vi tar ut i sånne sammenhenger som det her snakk om. Og selvfølgelig så må det her gjøres i et godt samarbeid med Trondheim kommune. Det ingen som kan overstyre Trondheim i forhold til hvor de skal ha sine boligområder hen. Så her må det komme på plass et godt samarbeid, og det tror jeg faktisk at vi skal klare å få til. Og så til slutt da, så får jo det her eventuelle boligområdet en fantastisk fin utsikt utover mot Fosen. Så det er bare det er jo en stor fordel. Takk. Ingen flere bedt om ordet. Den som støtter forslaget til vedtak for ordstyret, som skal stemme imot det, viser stemmetegn. Her stemmes SV, Miljøpartiet og Rødt. Ja, 3 fra Miljøpartiet. 4 fra Miljøpartiet. 4 fra Miljøpartiet. SV og Rødt stemmer imot, men forslaget da vedtatt. Da har vi kommet til Svein Otto Nilsen igjen.
Og det da om ATB og SMS og billetter på bussen. Vær så god. Takk, fylkesordfører. Spørsmål fremmes på vegne av Svein Otto Nilsen, som jeg vara for. Det følgende spørsmål. Eldre uten app og SMS blir betraktet som kjettringer på bussen. Spørsmål stilles innlegg. Les og referere. En eldre person skulle ta bussen fra en bydel til sentrum med busskortet sett. Det var ikke mulig å betale med busskortet ettersom det ikke var automat på bussholdeplassen. Fra bussjåføren skal man ha blitt fortalt at det heller ikke var mulig å betale på bussen, og at han måtte betale gebyr om det ble kontroll. Bussjåføren har også fortalt at man måtte bestille billett via SMS eller laste ned appen. Jeg har fått svært mange tilsvarende henvendelser fra folk i hele byen, og problemen meget stort. Nå må ATB snart lære seg at ikke alle kan bruke den digitale verden. ATBs system langt fra eldrevennlig og kundevennlig, og nå må ATB gjøre noe. Så lenge automatene ikke eksisterer på bussholdeplassen, eller kan brukes på bussen, så må ATB skjønne at mange ikke har mulighet til å bruke kollektivt. Jeg får også tilføye for min egen regning at dette her ikke noe særfenomen bare for bussen, men den digitale løsningen som forseres og kjøres fram nå i disse dager, det jeg sier det så enkelt, det to generasjoner for tidlig. Men jeg går ut ifra min egen del. Det her den beste terapien for hauet mitt av ordet. Men det ikke hauet mitt som på alle de eldre. Takk for oppmerksomheten. Fylkesordføreren takker representanten for spørsmålet. Fylkesordføreren klar over at manglende tilgang til kortleser har ført at reisende med T-kort, altså busskort, ikke har fått registrert sine billetter. Og helt enig med spørsmålstillere at dette uheldig. Samtidig så har situasjonen siden mars i år vært ekstraordinær, hvor bekvemmelighet og kundetilpassning har måttet vike for smittevern. ATB har på vegne av fylkeskommunen måttet ivareta både passasjerernes og sjåførene sitt smittevernhensyn, gjennom en situasjon vi ikke har erfaring i å håndtere. Utfordringene som ligger til grunn for spørsmålet er knyttet til at billettmaskinen der man kjøper billett eller aktiverer T-kortet, som til vanlig er å finne fremst i bussen ved sjåføren, har vært fjernet som et smitteverntiltak under koronapandemien. Dette medfører at spesielt de som benytter T-kort med autorese, hvor betaling for billetten trekkes for hver tur, ikke får kjøpt billett ombord i bussen med T-kortet sitt. Ved at det heller ikke har vært solgt billetter kontant i bussen, har eneste billettmulighet vært bruk av mobiltelefon eller T-kort med periode. For de fleste av oss er dette uproblematisk, men fylkesordføreren har stor forståelse for at situasjonen har vært svært krevende for noen. Den akutte erkjennelsen av koronapandemien medført behov for at man raskt måtte finne omfattende nye og effektive tiltak overfor en ukjent trussel. I en sånn situasjon kan det oppstå valg av tiltak som i praksis ikke blir så optimal. Gjennom erfaring blir en i stand til å ta klokere valg. Da pandemien som hadde ATB hverken tid eller erfaring å lene seg på. ATB og bransjen for øvrig har i ettertid fått mer kunnskap og lært av erfaringene i perioden fra mars. Erfaringsutvekslingen av smittevernssituasjonen resulterte i at ATB i dialog med operatørene og lokale helsemyndigheter, samt med grunnlag i anbefalinger fra Folkehelseinstituttet i september, gjorde endringer i tiltakene. Fra 21. september ble det gjort mulig med påstigning foran i bussen og trikken for reisende med T-kort.
Innenfor Stortrondheim må det betales med T-kort eller mobil. På grunn av smittevernhensyn er det ingen kontantbetaling ombord i buss, trikk og båt. Men det er mulig å betale med bankkort i regionbuss og på båt. Eneste forskjell fra før 12. mars er at det ikke er mulig å betale med kontanter. Når håndteringen av pandemien skal evalueres, vil den få lærdom som blir viktig å ha med seg om det skulle oppstå tilsvarende situasjoner i fremtiden. Fylkesordføreren håper at smittevernsituasjonen snart vil gjøre det mulig å leve tilnærmet som før, og at vi da igjen kan betale med kontanter på buss, trikk og båt i Trøndelag. Fylkesordfører, jeg glemte at det var viktig. Tusen hjertelig takk for svar. Takk, fylkesordfører. Det er jo litt sånn turn-off da, når man vet svaret på forhånd, men skal la det som ikke jeg vet det da. Det her er jo en opplagt sak, tenker jeg, som alle kan være for. Den er så rund og god, at egentlig så regner jeg med på et enstemmig vedtak i saken. Det er jo ingen som er imot demokrati, tenker jeg, fylkesordfører. Siste valg i 2019-valget, så var det da 61% valgdeltakelse. I fylkestingsvalget, av 366.066 trøndere med stemmerett. Men det var da 142.766 trøndere som valgte å ikke bruke stemmeretten sin. Og da tenker jeg, gode forsamling, tenk dere om det her vedvarer å eskalere, eller en trend som fortsetter, hva med et valg hvor det er 49% valgdeltakelse? Er vi da representativt? Hvor legitimt er det? Det går jo den veien, tenker jeg, hvis ikke vi som samfunnsutvikler prøver på en måte innenfor vårt domene å få en endring i den retningen vi selv ønsker. Og derfor så tenkte vi at det var veldig naturlig å foreslå at, at man kan da bruke de videregående skolene som arena for å også inspirere, opplyse, påvirke, stimulere elevene til å ha bedre innsyn i demokratiet, i hvordan fungerer, hva gjør de i kommunestyret der jeg bor? Hva gjør de i fylkestinget der vi bor? Hva er forskjell på et kommunestyre og et fylkesting? Hva er forskjell på en fylkesrådmann og en fylkesmann? Hva gjør de på Stortinget kontra hva de gjør i regjering? Altså sånn helt basic ting, men jeg tenker at det må gå nå da gå fra lærebok i forhold til det de sikkert er veldig gode på i skolen, over til et mer sånn en eventaktig greie som gjør at man klarer å få mer futt og fart i det, tenker jeg. Men så interpellasjonen tar egentlig til ordet for at vi skal få til en event, men vi skal spørre elevene, vi skal spørre lærerne, vi skal gjennom samspill som vi skal være så gode på, så skal vi da skape og kreere et nytt konsept. Men så har vi mulighet til å bli inspirert da, fordi i Danmark så har de da gjort det her. De har laget en demokratidag med et spesielt konsept som gjør at det blir litt mer interaktivt. Det blir på en måte ikke en klasseromsituasjon, men det blir på en helt annen måte som gjør at det blir da, hva skal vi si, mer lystbetont å delta på en demokratidag i Danmark, som jeg skjønner, også for videregående skole. Så jeg tenker jo at saken er så genuint positiv, og den er så rund og god, for du trenger ikke å være MDG da, vet du. Tenker jeg, gode Senterpartiet for eksempel, kunne jo vært for den her. Jeg regner med at Senterpartiet er like bekymret over utviklingen hvis den vedvarer, eller Arbeiderpartiet. Så med de ordene fikk vi så før, så er jeg veldig, veldig spent da på svaret. Takk. Arbeiderpartiet er for tiden mest bekymret over utviklingen på meningsmålingene. Fylkesordføreren takker representanten for interpellasjonen. Temaet for interpellasjonen er viktig og utfordrer oss til å tenke gjennom hvordan det jobbes for å lære ungdommene våre om betydningen av demokrati og medvirkning.
Ifølge SSB ligger valgdeltakelsen blant 18-åringer relativt høyt. Den synker noe for 19-åringene, og fortsetter å synke frem til midten av 20-årene. Da tar den seg opp igjen og når toppen i alderen fra 40-årene. Tilsvarende tendens finner vi også i andre land. Årsaksforklaringene flere, men overgangsfasen i livet sentralt å peke på. Som at en del ungdommer flytter hjemmefra for å studere eller gjennomføre militærtjeneste. Sånne overgangsfaser er gjerne forbundet med mindre interesse for politikk. Inntreden i arbeidslivet, etablering av familie og større deltakelse i lokalmiljøet gjør at interessen for å delta i valg stiger. Et demokrati krever engasjement og deltakelse for å være levedyktig på sikt. I så måte er fylkesordføreren enig med representanten om at skolene har en sentral og viktig rolle. Demokrati og medvirkning er en lovfestet rett i skole og opplæring. Kapittel 11 og 12 i opplæringsloven omhandler retten til medvirkning i skolen og retten til å representere skole- og lærebedrift i yrkesopplæringsnemnde og yrkesutvalg. Paragraf 11.5 til 11.8 beskriver retten til medvirkning gjennom elevråd, skoleutvalg og skolemiljøutvalg i videregående opplæring. Hver videregående skole skal ha et elevråd med minst en representant per 20 elever. Basert i dette er arbeidet med demokrati og medvirkning allerede grunnleggende for norsk skoleopplæring, og blir ytterligere styrket gjennom fagfornyelsen. Demokrati og medborgerskap er ett av tre tverrgående tema i fagfornyelsens prinsipper om læring, utvikling og danning. Elevene skal altså lære både om verdisyn og spilleregler i det demokratiske samfunnet. I og med at dette fremheves i overordnet del av læreplanverket, skal det gjenspilles både i skolens generelle virksomhet og i fagundervisning med fagens egenart som utgangspunkt. Fylkesordføreren er kjent med at våre videregående skoler har lang erfaring med å arrangere ulike temadager og tverrfaglige prosjekter som på ulikt vis tematiserer demokrati og medvirkning. Alle de videregående skolene i Trøndelag fylkeskommune er med i FN-sambandet. Som medlem av FN-sambandet får skolene blant annet tilgang til ulike undervisningsopplegg. Eksempler på dette er FNs rollespill og oppgaver som tematiserer menneskerettigheter og demokrati, og de her brukes aktivt. I valgår får skolene tilbud om besøk fra politikere til skoledebatter. I tillegg velger noen skoler å arrangere interne debatter. Skolene tematiserer valgordninger og valgdeltagelse alle år, blant annet i samfunnsfag og historiefaget. Dagsaktuelle hendelser danner ofte grunnlaget for det som tematiseres. Den årlige elevundersøkelsen har spørsmål som gjelder demokrati og medvirkning. På spørsmål om lærerne legger til rette for deltakelse i elevrådsarbeid og annet arbeid som tillitsvalgt, ligger de trønderske videregående skolene på landsgjennomsnittet. På spørsmål om skolene følger opp elevenes forslag, skårer elevene i Trøndelag over landsgjennomsnittet. Gjennom lærlingundersøkelsen skal lærlingene svare på opplevelsen av medvirkning. Svarene viser at Trøndelag sine lærlinger skårer over landsgjennomsnittet også her. Undersøkelsene er viktige og gir en pekepinn om at det jobbes godt med demokrati og medvirkning på våre skoler. Fylkesordføreren mener at opprettelsen av lærlingerådet i 2018 var et viktig grep og et godt eksempel på hvordan følge opp demokratiutviklet tiltak i videregående opplæring. Lærlingerådet har skapt interesse på landsbasis og får stadig henvendelser fra andre fylker som skal lære om hvordan dette rådet fungerer. Fylkesordføreren vil også trekke fram Ungdommens Fylkesting, som er fylkeskommunens medvirkningsorgan for ungdom. Ungdommens Fylkesting arrangeres årlig i november, og alle kommuner i Trøndelag inviteres til å sende to delegater. Aldersspennet er mellom 13 til 25 år. Gjennom tinget jobbes det fram et arbeidsprogram med en oversikt som viser hvilke saker Ungdommens Fylkesting ønsker å ha fokus på det kommende året. Arbeidsprogrammet følges opp gjennom møter i Ungdommens Fylkesutvalg. UFU har 5 møter i året. Fylkestinget har alltid fastpostet programmet, som vi opplevde i går, som vies representanter fra Ungdommens Fylkesutvalg. Fylkesordføreren mener at demokrati og medvirkning allerede har en sentral plass i norsk og trøndersk skole. Med fagfornyelsen forsterkes og konkretiseres demokrati og medborgerskap, både som verdigrunnlag og prinsipp gjennom faglig og tverrfaglig samarbeid. Dette kan være med på å sikre både økt forståelse av demokratiet i skolen, lokalmiljøet, nasjonalt og i verdenssamfunnet. Fylkesordføreren ser verdien i demokratidager slik MDG beskriver med eksempel fra Danmark, men ser ikke behovet for å innføre en felles demokratidag for de videregående skolene i Trøndelag. Reinås, vær så god. Takk for det, fylkesordfører. Ja, det var jo synd det da. Det var jo egentlig et positivt svar, men likevel en negativ konklusjon. Vi synes jo at det er fort gjort da, og ta demokratiet som en selvfølge når vi kunne vokse opp med demokrati. Men det er klart at vi er jo alle interessert i at demokratiet skal forsterkes og at ikke valgdeltagelsen skal synke.
For det bekymringsverdig, tenker jeg, for oss alle, at tilliten til det politiske systemet, valgdeltagelsen er synkende, at på en måte pilene går feil vei. Da. Så jeg tror ikke vi skal legge fra oss tanken helt. Jeg tror vi skal kanskje jobbe videre med ideen vår, da, og kanskje frem en bedre utgave av ideen om et års tid igjen. Takk for svaret, fylkesordfører. Vi opprettholder jo da vårt forslag, som vi mener har en god intensjon. Det er jo ikke sånn at vi tar til ordet for at alle skoler skal gjennomføre en demokrati i dag, men vi kunne jo hatt et prøveprosjekt på det da, i alle fall i det minste, for å se om det er noe, om det ville hatt en mål og mening. Det kan gjerne hende at en sånn vurdering holder inntil ut i at det her er noe som er formålstjenlig. Så jeg møter ideen med et åpent sinn. Takk. Siv Furunes. Takk fylkesordfører og takk til interpellanten. Det er ingen tvil om at dette er et viktig tema. Nå har alle landets skoler i høst innført noe som heter fagfornyelsen, og der er det tre tverrfaglige tema som skal inn i alle fag så langt det går an. Og det ene er demokrati og medborgerskap. Og det er helt fra førsteklassen frem i 6 år at de er ferdig på videregående skole. Så det er ivaretatt. Jeg skal gi et eksempel på hva man gjør på Inderøya. Der er det et ungdomsråd som er oppegående med elever både fra videregående og ungdomsskole. Ordfører som sitter i salen her møter på alle møtene som observatør. Og ungdomsrådet har 2 representanter inn i kommunestyret på alle møter. Og med talerett. Og de jobber demokratisk ut. Så senest her i vekka her så hadde vi en sak med utearealene på ungdomsskolen. Som elevene og ungdommene får være med og si de får 1 million nå til å finne ut hva de skal gjøre av uteareal som de kan ha aktivitet på. Og det arrangeres formannskapet har en ungdomskonferanse lag med ungdomsskoleelever for å jobbe med ting som de kan jobbe med. Og dette gjøres i klasserommene hele tiden. Selv underviser jeg i tysk og spansk. Det er en historie full av diktatur. Og da må vi jo jobbe med forskjellen på diktatur og demokrati. Så vi gjør det jo inn i klasserommene. Takk. Da er det Adam Arnstad, og deretter er det Nordin Krokete. Takk, fylkesordfører. Vi også kan være langt på vei enige i intensjonen i interpellasjonen, men støtte fylkesordførens vurdering, og det er av flere grunner. Det ene er jo at vi har flere politiske arenaer i dag som ungdom kan benytte seg av. Jeg tror det er mange i salen som vet at om man så ikke har en demokratidag, så er det veldig mange veier man kan delta inn i det politiske livet. Det betyr ikke at vi ikke trenger flere, men det som kanskje er viktigast for oss er jo at hvis vi ønsker et sånt initiativ, hvis at vi mener at dette er en problemstilling og vi ønsker å øke deltakelsen blant unge, så er vel det absolutt beste å spørre ungdommen nettopp om hvordan det bør skje på, heller enn at vi som fylkespolitikere sitter her og vedtar. Og så i tillegg kjente jeg veldig for å ta ordet ettersom jeg synes at ungdom får et ufortjent dårlig rykte. Denne interpellasjonen tar for seg lav valgdeltagelse og peker så på ungdom. Men realiteten er jo at valgdeltagelsen blant unge har økt i samtlige av de siste valgene og har gått opp, så det tyder jo på at vi gjør noe riktig. Og det håper jeg vi skal gjøre mer av, men jeg tror at det beste utgangspunktet er å faktisk snakke med de demokratisk engasjerte ungdommene vi har i dette organet. Takk. Takk. Da er det Nordin Krokete. Ingen flere har tegnet seg. Ordfører, vi kan alle være enige om at demokratiet er skjørt, og det er noe vi må jobbe for hver dag. Og også i Norge så er den demokratiske deltakelsen synkende, og valgdeltakelsen synkende, og tilliten til politikere og politikken er synkende. Og demokratiet, det trues ikke bare
når Russland bryter seg inn på Stortingets PC-er. Det trues når vanlige folk får større avstand til politikken og ikke bruker sine politiske rettigheter. Og når ungdom ser på demokratiet som noe som i læreplan, som noe som liksom teori, og ikke noe som viktig for dem, og som en del av deres hverdag. Og det å ha demokrati som en del av samfunnsfaget ikke det samme som å ha det i en dag, hvor man kan i samarbeid med både lærere og elever finne ut av hvordan et best mulig opplegg kan være. Ja, jeg tror det finnes mange ulike måter, mange gode flere måter å løfte fram og skape engasjement for demokratiet hvis man har en demokratidag. Så dette jo et fantastisk initiativ for å løfte demokratideltakelsen blant ungdom, og håper dere kan være med på det. Takk. Takk. Da det ingen flere inntegna. Da kan vi notere. Den som støtter interpellantens forslag til vedtak viser stemmetegn. Her stemmes. Det har fått 4 stemmer og ikke vedtatt. Da må vi ha en liten teknisk pause, og det kjenner jeg fylkesordføreren kan være litt greit også. Vi tar et langt 5 minutter.
Jeg vil be fylkestinget om å reise. September 26 i år så gikk tidligere fylkesordfører i Nord-Trøndelag Erik Bartnes bort. Med Erik Bartnes sin bortgang så har Trøndelag mistet en meget sentral folkevalgt og en samfunnsbygger av rang. Hans engasjement for distriktene og hjertet for gamle Nord-Trøndelag var sterkt og varmt. Erik hadde et bredt engasjement både i næringslivet, reiselivet, kultursektoren, media, i organisasjonslivet og i politikken. Erik var også engasjert i kommunens sentralforbund og var forhandlingsleder på nasjonalt nivå i flere år. Han fikk etter hvert mange oppgaver nasjonalt, både i statlige utredningsutvalg og i stortingsmeldinger, samt i mange statlige styre og råd. I 1991 gikk Erik inn i fylkespolitikken i Nord-Trøndelag. Fylkeskommunen fikk gleden av hans engasjement i over 15 år. Hans interessefelt og engasjement var bredt og sterkt i fylkespolitikken. Både Stiklestad, videregående skoler, samferdsel, sykehussektoren, et desentralisert offentlig tjenestetilbud, balansert utvikling, samt det å legge til rette for lokalt og regionalt eierskap, og noen av de temaer og saker han var opptatt av. Erik hadde en klar stemme i svært mange saker av betydning, for fylket og fylkeskommunen, men også i Midt-Norge. Erik og Sør-Trøndelag Fylkesting sin superveteran Olav Huseby samarbeidet for eksempel tett om flere saker i Trøndelag. De satt med flere sitt preg på helse- og sosialpolitikken. Olav fortalte at de sammen med Møre og Romsdal fikk etablert et regionalt helse- og sosialstyre. Dette resulterte i et godt samarbeid mellom regionens sykehus. Her ble fordeling av oppgaver, satsing på ulike sykehus, prioritering av legestillinger samt samkjøring av oppgaver gjort i fellesskap. Spesielt fikk dette utslag innenfor kreftbehandlinga. Der prinsippet om et likeverdig tilbud ble fastsatt for Midt-Norge. Hele tiden med innbyggerne sitt beste i fokus. Erik Bartnes har hatt et langt politisk engasjement for Steinkjer-samfunnet og for Trøndelag. Han har hatt stor betydning for utviklingen av landsdelen vår og for hele kommunesektoren gjennom sitt virke som forhandlingsleder i KS. Trøndelag har mistet en samfunnsbygger med et stort engasjement for verdiene i distriktene og for å utvikle likeverdige offentlige tjenester til alle. Helt sentrale kvaliteter for å bygge hele Trøndelag. Selv om Erik egentlig skal ønske at vi var to fylker og ikke ett. Vi minnes han i ærbødighet og i et øyeblikks stillhet. Da starter vi på nye interpellasjoner, og da er det vindkraft. Hallgeir Opdal, vær så god. Fylkesordfører. Storøya, Roan, Kvendalsfjellet, Frøya, Sørmarkfjellet, Snillfjord, Stokkfjellet. Inngrepsfri natur, sprengt bort og ødelagt med kilometervis med vei, oppgravd myr og opp til 200 meter høye vindturbiner. Fra Smøla i sør til Vikna i nord kan man snart ikke ferdes langs kysten uten å se en vindturbin fra en fjelltopp.
Nå har folk fått nok, og vinden har bokstavlig talt snudd i Trøndelag. Også det politiske flertallet i Trøndelag har heldigvis begynt å komme etter rødt i denne saken. Fra å være gjennomgående positiv til vindkraft, sa flertallet av fylkespolitikerne i juni et tydelig nei til regjeringens forslag til nasjonal ramme, som har lagt ut enda mer areal i Trøndelag utenfor vindkraft. Men fylkespolitikerne sa nei til det i juni 2019. Fylkesutvalget sa også, i likhet med berørte kommuner Namsos og Flatanger i februar 2020, nei til at Innvollfjellet vindkraftverk skulle få forlenget konsesjon. Men det en sak her i Trøndelag som har fått forlenget konsesjon uten at fylkespolitikerne har hatt muligheten til å uttale seg. Og det det planlagte Ytre Vikna 2, og det da i regi av det offentlig eide kraftselskapet NTE, som i dag eide av nordtrønderske kommuner. Området er et viktig vinterbeiteområde for Vestre Namdal reinbeitedistrikt, og ligger i et område preget av den utpregede naturtypen kystlyngøy og i nærheten av flere viktige fuglefredningsområder. Siden konsesjonen ble gitt i 2009, så er det også blitt mange flere vindkraftanlegg langs kysten i Trøndelag, som tidligere refererte. Og dette gjør at den samlet belastningen for kystnaturen og reindriften i dag er mye større enn den gang. Når man også legger til at konsekvensutredningen for natur og reindrift er fra starten av 2000-tallet, og at kunnskapsgrunnlaget for begge det her, både for naturmangfold og reindrift, har endret seg vesentlig siden da. Og det er også sånn at den reinbeitegruppa Metland Sitje i Vestre Namdal reinbeitedistrikt har nettopp krevd en ny konsekvensutredning for reindrift. Dette ettersom de opprinnelige konsekvensutredningene har vært utarbeidet, da det fant svært lite relevant forskning på det området. Og nyere forskning, reindriftas egne erfaringer og rettslige avgjørelser, vise at det er god grunn til å vektlegge de negative konsekvensene mer enn hva som ble gjort den gang da. Og jeg må repetere det igjen, sånn som jeg gjorde i forrige sak. Altså, i går så er det liksom en konkurranse om å være mest mulig pro det sørsamiske museumet Saemien Sitje, og ikke være i tvil om at Rødt også støtter det helhjertet, det er veldig viktig. Men den sørsamiske kulturen er ikke en museumskultur, det er en levende kultur som er avhengig av arealene for å kunne utøve den naturbaserte reindriftsnæringen. Og den største trusselen mot denne kulturen her er den stadige nedbyggingen, spesielt av vindkraft, men også av andre saker. Vi kan også legge til at motstand i lokalbefolkningen i Nærøysund er stigende. Og man har samlet 1600 og noe underskrefter mot dette her som man overlever kommunen, og kommunedirektøren har bedt om det er mulighet for en ny utredning av denne saken her. Vi kan jo også nevne en varaordfører for nevnte kommune som hadde en interpellasjon om plass til havet. Det er i et anlegg like ved som er nedlagt, et vindkraftanlegg, så er det fortsatt finner man plastbiter fra det her rotorbladet. Så det er også et problem med det her. Så til det formelle her da, så ble det vedtatt i Stortinget 19. juni. Stortinget ber regjeringen vurdere hvorvidt behandlingen av gitte vindkraftkonsesjoner har fulgt energiloven og forvaltningslovens krav. Dersom det skulle foreligge feil eller mangler i konsesjonen som er i strid med lovgivningens krav, skal forvaltningen stanse vedtaket. Siden kraftverket her fikk konsesjon i 2009, har man fått frist for igangsettelse flere ganger, senest i 2018. Men det her uten at saken har blitt sendt på høring. Og det her er i strid med energilovens paragraf 2.1, som krever at offentlige organer og andre som tiltaket direkte gjelder, skal få søknaden sendt til uttalelse. Og så er vi glad. Til slutt kan jeg si at vi er veldig glad for at vi fikk med fylkestinget på en systematisk satsing på energieffektivisering i alle sektorer i Trøndelag. Det er det her som er fremtiden, og ikke den storstilte vindkraftutbyggingen. Og fylkestinget har muligheten til å si mening om dette her også, og det håper jeg da at flertallet vil bli med oss på. Takk. Ja, før jeg skal få ordet, skal jeg få Ida Stuberg på ordet.
Takk for det, fylkesordfører. Det er et spørsmål om habilitetsvurdering. Spriting, ja. NTE eies jo nå av de nordtrønderske kommunene, og det er ordførerne som utgjør generalforsamling der. For å ivareta den daglige kontakten mellom selskapet og eierne, så er det et arbeidsutvalg som består av tre representanter, og jeg leder det arbeidsutvalget. Jeg mener selv at det ikke er direkte innanbil etter forvaltningslovens paragraf 6 første ledd, men det er, kan være argumenter som tilsier at andre særegne forhold gjør det, så jeg vil foreslå at fylkestinget erklærer meg innabil i den saken. Takk. Ja, fylkesordfører, vurderingen fra representanten er jo korrekt. Ikke automatisk er inhabil, men det må være andre særegne forhold som svekker habiliteten, så det må fylkestinget ta vurderingen. August Grøntvedt, og deretter Terje Sørvik. Og vi er til habilitetsvurderingen. Da vil jeg samtidig be om at min habilitet også blir vurdert i og med at min svigerfamilie driver reindrift ut på Fosen. Terje Sørvik. Ja, fylkesordfører, det rann meg i hu at jeg har et verv. Jeg har sett i bedriftsforsamlingen til NTE, så jeg ber også da om det blir omfattet av vurderingen. Bente Estil, Kara Anita Furunes. Takk, fylkesordfører. Da må jeg vel henge med på, for jeg er jo da eier. Det er kommunene som er eier, og jeg er ordfører i kommunen. Takk. Ber du om ordet, Knut? Det er bare en Holger Oppdal som er habil til slutt her. Kari Anita, vær så god. Fylkesordfører, jeg ber om at min habilitet blir vurdert, men utifra paragraf 6 første ledd, der jeg setter berusforsamlingen, så er jeg vel direkte inhabil. Rådmann, du får gå på talerstolen og ta dine vurderinger for fylkeskommunen. Jeg avslører ikke hva han tenker. Det er altså to i berusforsamlingen. Det er en som sitter ja, Ida Stuberg har du kommentert, og så er det Bente Stilla som er ordfører. Vær så god. Ja, fylkesordfører, når det gjelder bedriftsforsamling, så mener jeg at den er klar. Det er en automatisk... Jeg er fortsatt enig i representanten Ida Stubergs vurdering når det gjelder svigerfamilie med reindriftsinteresser, så mener jeg den ikke gir automatisk inhabilitet, i hvert fall sånn at det er all mulig grunn til at Grøntvedt, representanten Grøntvedt, er habil. Var det flere? Bente Stil, eier, ikke automatisk. Så der er det i forhold til særegne forhold som eventuelt svekker habiliteten. Men bedriftsforsamling mener jeg er automatisk. Resten mener jeg jeg vil anbefale at de er habile i denne saken hvis det ikke er spesielle grunner til at Ida Stuberg, som da sitter som i dette arbeidsutvalget som jeg forstår, gjør at det den representanten skal behandles spesielt av fylkestinget. Takk. Du
Da vil fylkesordføreren ta det I rekkefølge August Grøntvedt, men fylkesordføreren habil. Det ville vært tynt I rekken her med tidsforhold andre saker, hvis det ikke skulle være det. Når det gjelder Bente Estiel og Ida Stuberg, så det egentlig en, det en usikker vurdering, men det var den såkalte VG-testen også I det da. Jeg tror det blir vanskelig å forfølge dere juridisk for at dere trærer ut, men det med særegne forhold jo en skjønnsmessig vurdering som representanten selv også kan vurdere. Og det må dere jo vurdere selv. Jeg tror vi vil I hvert fall ikke motsette meg hvis dere sier dere inn, Emil. Ja, bedriftsforsamlingen helt åpenbar. Bente må foreta vurderingen av seg selv, altså det det som ligger I det skjønnsmessige. Jeg mener fylkestinget kan ikke bestemme at hun inhabil, men hvis hun føler seg inhabil, så at hun mener at det særegne forhold, så det hennes vurdering, og så må vi eventuelt nekte av det, da, eller ja, I motsatt fall tvinge til det. Og fylkestinget, men det særegne forhold, det må være en skjønnsmessig vurdering. Sett nøy. Eier du også, NT? Det gjør vel holde, altså. Ja, fylkesordfører. I og med at det sånn åpenhet her, da, så varer før I nære, som jeg ganske stor andel til NT, men jeg føler meg veldig habil I saken, og jeg har stor tetro til at Bente Estilo habil. Takk. Ordfører har en annen stilling enn en varerfører. Og det en institusjonell stilling som representerer eierskapet, så det noe annet. Selv om du føler deg veldig habil som varerfører. Da har de fratrådt. Da kan fylkesordføreren svar. Vi har jo der vi nå. Fylkesordføreren takker. Det til forretningsordenen til både Tove, eller ber du om ordet? Fylkesordføreren takker interpellanten for spørsmålene. Fylkestingene I tidligere Nord- og Sør-Trøndelag har tidligere levert høringssvar på vindkraftutbyggingene I regionen. De gamle trøndelagsfylkene vedtok også regionale planer for vindkraft, men de her var ikke bindende for konsesjonsmyndigheten. Fylkestinget I Trøndelag har ved flere anledninger behandlet og drøftet ulike problemstillinger knyttet til vindkraft og vindkraftutbygginger. Her inkludert eventuelle muligheter for å stanse utbygging av vindkraft der konsesjonen gitt. Som kjent behandlet Fylkestinget I Trøndelag den 12. juni 2019, sak 58-19, NVEs forslag til nasjonal ramme for vindkraft på land, høring. Her frarådet Trøndelag Fylkeskommune den foreslåtte ramma for vindkraft på land, og innstilt på å kunne påklage ytterligere konsesjonssøknader for landbasert vindkraft I Trøndelag. Videre vedtaket heter det at med dagens utbygde konsesjonsgitte anlegg har Trøndelag tatt sin del av vindkraftutbygging på land. Kunnskap fra den pågående utbyggingen av vindkraft og kraftnett I Trøndelag må hentes inn og sammenstilles før det eventuelt aktuelt å bygge ut nye vindkraftanlegg på land. Planlegging og godkjenning av vindkraftanlegg skjer ved konsesjonsbehandling etter energiloven, der konsesjon gis av NVE, men som kan påklages til OED, altså Olje- og energidepartementet. Når OED har behandlet saken og gitt konsesjon, det her endelig ikke påklagbart vedtak. Den 19. juni I år ba Stortinget regjeringen vurdere hvorvidt behandlingen av gitte vindkraftkonsesjoner har fulgt energilovgivningen og forvaltningslovens krav. Dersom det skulle foreligge feil eller mangler I konsesjonen som I strid med lovgivningens krav, skal forvaltningen stans vedtaket. Regjeringen har redegjort nærmere for departementets oppfølging av anmodningsvedtakene av 19. juni I statsbudsjettet for 2021. Departementets behandling for å følge opp anmodningsvedtaket har vært rettet mot feil og mangler som kunne være av en slik art at det ville vært rettslig adgang etter forvaltningsloven og alminnelig ulovsfestet forvaltningsregler til å omgjøre vedtakene som konsesjonsmyndighetene har fattet av vindkraftverk. Saker som sluttført og som sluttføres I de nærmeste dagene fra departementet Gismarvik, Okla, Vardafjell, Haram og Tysvær.
Når det gjelder ytre Vikna 2, har NVE gitt konsesjon til NTE Energi AS i medhold av energilovens paragraf 3.1 for å bygge og drive ytre Vikna vindkraftverk med nettilknytning og tilhørende infrastruktur i Vikna kommune. Konsesjonen er splittet i trinn 1 og 2. Vedtaket ble påklaget, men OED har gitt endelig konsesjon. Trinn 2 har frist for idriftsetting 31.12.2021 og ferdigstilling 31.12.2024. Søknad om utsatt frist utover dette ble avslått av NVE i juli 2020. Fylkesordføreren har ikke grunnlag for å mene at det skulle foreligge feil eller mangler i den gitte vindkraftkonsesjonen for ytre Vikna 2, som må til for at vedtak stanses. Fylkesordføreren kan derfor ikke støtte interpellantens forslag til vedtak. Da det Alger Oppdal, og så det Tove Evinsen. Ja, takk for svaret, fylkesordfører. Jeg ser jo ikke at du argumenterer for ytre Vikna vindkraftverk, men at du at fylkesordføreren mener at det ikke er grunnlag for å mene at det skal foreligge feil eller mangler i den gitte vindkraftkonsesjonen. Men det er akkurat det at hovedpoenget mitt er jo her at den har fått utsettelse så mange ganger, altså senest i 2018 uten at fylkestinget har fått muligheten til å uttale seg. Og det at det her i lys av det vedtaket i Stortinget, så sier at det er når det er gjort feil at det skal gå gjennom på nytt, så mener vi at fylkestinget bør kreve at ytre Vikna 2 konsesjonsbehandles på nytt, og at dette ses på høring som inkluderes nye konsekvensutredninger, blant annet for mangfold og reindrift. Så jeg mener jo det er jo begått en feil ved at det ikke er sendt ut på høring den forlengelsen. Så er det også sånn at det var et annet forslag til vedtak her om at fylkestinget ber NTE trekke planene. For NTE, jeg vet at NTE ikke er fylkeskommunalt lenger, det har jeg fått med meg, men det er jo også sånn at fylkeskommunen som aktør har en ansvar for å si til de offentlige kraftselskapene i vår region. Så jeg mener nå at det er veldig uklokt av NTE, og jeg mener at fylkestinget bør be dem om å trekke planene, da den samlede belastningen på vindkraft på Trøndelagskysten allerede er for stor, og at den planlagte utbyggingen vil ha store konsekvenser for reindrift, naturmangfold og lokalbefolkning. Så jeg takker for svaret, men jeg beklager deg at du ikke støtter meg. Selvfølgelig så håper jeg at resten av fylkestinget kan gjøre det. Tove Evinsen, og deretter Torgeir Strøm. Takk, fylkesordfører. Venstre støtter Rødt sitt forslag til vedtak. Det handler faktisk ikke for en gang skyld om at vi er mot mer vindkraft på land i Trøndelag. Det har vi sagt i mange, mange år, at der vindkraften går på bekostning av naturmangfold, naturtyper som myr og reindrifta, så skal ikke vi bygge mer. Men det handler om at vi tror at det er faktisk skjellig grunn til mistanke, for å bruke det uttrykket, på at en ny konsesjonsbehandling basert på et nytt kunnskapsgrunnlag vil føre til en ny konklusjon. For denne konsesjonen er gammel, og det har blitt sådd tvil om at all informasjonen som skulle vært på bordet, var på bordet, og at det har vært tilstrekkelige høringer på de tilstrekkelige tidspunktene. For det handler om konsesjon, ikke om selve saken. Det handler faktisk om forutsigbarhet. Og så må jeg adressere Hallgeir Oppdal på en ting. Det var ikke regjeringens forslag til utbyggingen for vindkraft, det var NVE sitt som var sendt på høring. Og jeg skal være den første til å beklage at ikke regjeringen tok de enormt tydelige høringsinnspillene tilbake til Stortinget og fikk ferdigbehandlet den nasjonale rammen. For ved at den nasjonale rammen, eller forslaget, ble lagt bort, så har vi ingen nasjonale rammer for å forholde oss til. Og det er faktisk veldig skuffende. Men det er en annen sak. Jeg stemmer som sagt for Rødt sitt forslag. Jeg mener at den konsesjonen her kan det stilles legitime spørsmål til, uavhengig om hva han måtte mene om mer vindkraftutbygging eller ikke. Takk.
Torgeir Strøm. Fylkesordfører. Vi har diskutert vindkraft i fylkestinget tidligere. Og jeg synes det at det har vært gode diskusjoner. Nå har vi på nytt igjen en sak, og det er egentlig en gammel sak. Og det viser jo litt rann det her gamle systemene, da, hvor en søker om stadige utsettelser på gamle konsekvensutredninger. Det vi vet er at det sitter selskap og produserer akkurat det samme konsekvensutredningene. De tar bare en blåkopi, uansett hvor de er hen i landet. De har aldri tatt oss slipset og finskoen og vært ute i terrenget. Det er med økt kunnskap blant politikere og folk, så det er klart at engasjementet rundt sånne saker, det er bare øker, og en ser at de prosessene som har vært, ikke har vært gode. Derfor så er det veldig bra at Rødt tar opp denne saken. Vi har etter hvert en veldig stor diskusjon i lokalmiljøet også, på denne saken. Og den organiserte motstanden øker for hver eneste dag. Nå er det sånn at hele Trøndelagskysten består av en skog av vindkraftverk. Og etter mitt syn så burde den skogen være svartelista på lik linje med Sitkagrona. Det er inngrep i våres kystnatur som ikke kan forsvares. Og vi har diskutert klimakrise og naturmangfoldskrise, og midt oppe det her så driver vi på hver eneste dag å ødelegge trøndersk natur. Og det neste er selvfølgelig da at når NTE, hvis de gjør det, selger videre til utenlandsk kapital her også. Jeg mener det at alle dem som nå blir innabil her, så håper jeg de setter høyre på, for det har en sterk oppfordring om at nå må bedriftsforsamlingen og styrene i NTE virkelig vise at de tar ansvar og stopper opp de her prosessene her. Og NTE har jo selv sagt at de ikke har bestemt seg enda, og da er det dere som nå er innabil som skal være med og bestemme. Og jeg håper at dere tar til fornuften, lytter på den store motstanden som etter hvert er, og stopper denne vindkraftutbyggingen som ødelegger naturen på Trøndelagskysten. Takk. Thomas Hallem. Ja, fylkesordfører, først og fremst vil jeg si at du gir et veldig godt svar på et tema som jeg har vært med og diskutert i fylkestinget i 10 år, og vært med og tilbake der at vi sammen med arbeidstakerorganisasjonene, arbeidsgiverne, så på kraftkrisa i Midt-Norge som et særlig stor utfordring for hvordan vi skulle få utvikling av samfunnet, både utifra ren energi og det at vi skulle være med og ha en omstilling av samfunnet mot 2030. Så ble det sett i gang et kraftig utviklingsarbeid for hvordan det skulle vi gjøre. Og vi ser nå hva resultatet av det har vært i. Vi ser det at mye ny kraft kommer inn til Trøndelag, som gir mange muligheter i årene som kommer fremover. Så ikke noe tvil om det at når fylkestinget var med og la hen planene hen, så valgte man ut spesifikke områder som man skulle legge til rette for vindkraft. I gamle Nord-Trøndelag så var man helt spesifikk rundt kysten hvordan det skulle gjøres, og man sa det at man vernet innlandet for utbygging, og at man ville først skaffe seg kunnskap om hvordan hen byggingen skulle påvirke samfunnet, før man skulle gå videre og eventuelt åpne opp for ny utbygging. Så det satt det en logikk i at vi nå stopper opp, og at vi nå tar og bremser videre utbygging. Det er ikke således at det er utifra at man føler seg presset over at man har bygd ut. Det har man sagt hele veien, at når man har bygd ut det parskene som har fått konsesjon, så skal man ha en time-out på utbygging av kraft i Trøndelag. Og jeg tror det er fylkesordfører, at skal man kunne bo i distriktene i Trøndelag, så må man drive verdiskaping på grunnlag av naturressursene. Og jeg tror
det at det mulig å gjøre det, og jeg tror og det at NTE kommer til å gjøre klok vurdering på om det vil være rett å bygge ut hen konsesjonen hen. De har fått og har alt lovvers på plass, og jeg synes det helt feil at fylkestinget på hen tidspunktet skal blande seg bort I det. Takk, fylkesordfører. Takk. Da debatten over. Vi kan gå til votering. Den som støtter Hallgeir Opdal og Rødt sitt forslag viser stemmetegn. Her stemmes. Det har fått SVs 4 stemmer, Rødt 3, det blir 7. 4 fra MDG, det blir 11, og så blir det 13 med Venstre. Det ikke tilstrekkelig, så det ikke vedtatt. Da Lille Harriet Sandøyne. Deretter så tar vi en Stenar Astli. Fylkesordfører, forrige høst var fylkeskommunen part I en rettssak mot en tidligere ansatt, lærer Kristian Rognerud. Saken har I flere sammenhenger blitt omtalt I media, og fylkesutvalget ble også orientert om denne rettssaken. Rognerud arbeidet på Grong videregående og gikk til søksmål mot Trøndelag fylkeskommune fordi han ble utsatt for mobbing og trakassering I jobben som lærer ved sportsfiskelinja. Rognerud vant saken, og fylkeskommunen ble dømt erstatningsansvarlig etter skadeerstatningsloven. Dommen I Frostating lagmannsrett var enstemmig. Etter bevisførselen fant lagmannsretten det sannsynlig at Rognerud over tid ble utsatt for kritikkverdige forhold fra sine kollegaer. Både lagmannsretten og tingretten slutta seg til at et brev fra 4 kollegaer til rektor angående Rognerud var karakterisert som et karakterdrap av han som lærer og person. Det kom frem svart på kvitt under bevisførselen I saken. Dette I tillegg til at flere tidligere elever og en journalist vittnet I rettssaken om hvordan Rognerud ble utsatt for negative uttalelser og baksnakkelser over tid. Det ble påpekt I dommen at ledelsen ved skolen la for dagen en unnvikende holdning til de kollegaene som sto bak trakasseringen, og burde opptrådt på en mer offensiv måte. Ukulturen burde ikke ha fått utvikle seg sånn som den gjorde ved denne skolen. Det ble også avdekket under rettssaken at man ved skolen ikke hadde rutiner for gjennomføring av medarbeidersamtaler. Som med avslutning på saken ble Rognerud til slutt oppsagt av Trøndelag fylkeskommune. Forstå det den som kan. Det kan ikke være tvil om at denne avgjørelsen må ses på som svært alvorlig, og Trøndelag fylkeskommune måtte I etterkant inngå et forlik om usaklig oppsigelse. Det man I hvert fall bør ha lært av denne saken at fylkeskommunen som arbeidsgiver må skaffe seg lærdom utifra hvordan man skal opptre for å ivareta tiltaks- og omsorgsplikter overfor de ansatte I virksomheten vår, slik at denne type saker ikke gjentar seg. Det hadde nok også vært på sin plass med unnskyldning til Rognerud, som har blitt utsatt for det han har som ansatt I Trøndelag fylkeskommune. Med bakgrunn I dette så foreslår jeg følgende forslag til vedtak. Fylkesrådmannen bes komme tilbake til fylkestinget med en sak der det redegjøres for hva slags prosess fylkeskommunen har hatt I etterkant, og hvilke tiltak og rutiner som eventuelt utarbeidet som lærdom av denne rettssaken. Dette for å sikre at ansatte I Trøndelag fylkeskommune ikke blir utsatt for mobbing og trakassering, og at man som arbeidsgiver overholder den tiltaks- og omsorgsplikten man forpliktet til gjennom arbeidsmiljøloven. Fylkesordføreren takker for interpellasjonen. Vi alle innbyggere I en kommune og en fylkeskommune. Vi møter den fylkeskommunale virksomheten på mange områder. Det kan være når vi har barn til tannlegen eller ungdom I våre videregående skoler, eller for eksempel når vi reiser kollektivt. Ledere og ansatte I fylkeskommunen virksomhetens viktigste ressurs I arbeidet med å utvikle regionen og levere gode tjenester. Det viktig at de her har gode arbeidsforhold og mulighet til utvikling. Som folkevalgte så har vi mange roller. Vi skal representere innbyggerne, vi skal styre og lede, og vi skal være arbeidsgivere. Når vi utøver alle disse rollene, så utgjør vi et folkevalgt lederskap.
Generelt kan man si at de folkevalgte organene fatter vedtak, bestiller og kontrollerer, mens fylkesrådmannen med sin administrasjon og fagfolk premissleverandører, utredere og utførere. Det administrasjonens oppgave å sørge for at de aktuelle tjenestene leveres med en kvalitet og innenfor de rammene som folkevalgte har bestemt. Fylkesrådmannen skal sørge for at administrasjonen drives i samsvar med lover, forskrifter og overordnede instrukser, og at den er gjenstand for betryggende kontroll. Fylkestinget vedtar arbeidsgiverpolitikken, mens fylkesrådmannen har ansvar for å utføre selve arbeidsgiverforholdet og personalsakene. I den nye kommuneloven, paragraf 13.1, som trådte i kraft høsten 2019, er rådmannens personalansvar styrket i forhold til tidligere. Det er nå lovfestet at rådmannen har det løpende ansvaret for ansettelser, oppsigelser, suspensjon, avsked og andre tjenestlige reaksjoner. Sånn er rådmannens arbeidsgiverrolle blitt tydeligere. Som politisk organ skal og kan fylkestinget kontrollere de saker fylkestinget selv har bestilt. Her for eksempel den vedtatte arbeidsgiverpolitikken. Det er derfor viktig at fylkestinget med jevne mellomrom får tilbakemeldinger fra fylkesrådmannen på denne vedtatte politikken. Fylkesordføreren mener at tilbakemeldingene fra fylkesrådmannen er tilfredsstillende og gir fylkestinget mulighet til å kontrollere. Fylkesordføreren er kjent med at det har falt dom i saken, og at partene har erkjent den og dermed gjort den rettskraftig. Fylkesrådmannen har i ettertid gjennomgått lagmannsrettsdommen med målsetting om å lære både på skolenivå og for alle rektorene i fylket. Fylkeskommunen har generelt gode rutiner og systemer for å følge opp arbeidsmiljøet i hele fylkeskommunen og ved alle skoler. Fylkesrådmannen har erkjent at man likevel må være enda mer oppmerksom på sånne forhold. Det er av og til forhold i et arbeidsmiljø som utad ikke synes godt nok. Fylkesrådmannen har også satt ned i partssammensatt arbeidsgruppe som utarbeider retningslinjer for vold, trusler og trakassering, samt hvordan man håndterer eventuelle forhold mellom ansatte og forhold mellom ansatte og bruker. Retningslinjene er planlagt ferdig i november 2020. Administrasjonen har intern HMS-opplæring for verneombud, arbeidsmiljøutvalg og ledere der forsvarlig arbeidsmiljø er ett av hovedtemaene. Medarbeiderundersøkelsen skal gjennomføres i november-desember i år. Oppfølgingen av denne er et viktig grunnlag for handlingsplaner, både for arbeidsmiljø, på skoler og i seksjonene. En forvaltningsrevisjon konkluderer nylig blant annet med at Trøndelag fylkeskommune har oppdaterte og hensiktsmessige varslingsrutiner. Ansatte har lett tilgang til informasjon om hvordan de kan varsle om kritikkverdige forhold. Likeledes er rutinene for varsling gjort kjent overfor ansatte i og gjennom ulike informasjonskanaler. Fylkeskommunen jobber også systematisk med elevene sitt læringsmiljø. Det gjennomføres årlige kartlegginger på flere nivå som det rapporteres på. Trøndelag fylkeskommune har et ansvar for å nå målsettinga om et godt læringsmiljø for elevene på lik linje med egne ansatte. Med utgangspunkt i det ovenstående mener fylkesordføreren at en egen sak er unødvendig. Fylkesordfører, med det samme jeg fikk dere svaret, så lurte jeg på om jeg leser svaret til riktig sak. Jeg er fullt innforstått med at administrasjon og folkevalgte har ulike roller. At fylkeskommunen har et partssammensatt arbeidsgruppe som utarbeider retningslinjer for vold og trusler og trakassering nå. At det finnes HMS-opplæring for verneombud, og at man har medarbeiderundersøkelser. Problemet er jo tydeligvis at det her ikke fungerer, med tanke på at fylkeskommunen faktisk havna i den situasjonen som vi gjorde. Flere tidligere elever og en journalist forklarte seg i retten om hvordan Rognerud ble behandlet og utsatt for trakassering. Dette var ikke noe som skjedde i det skjulte. I lagmannsretten kom det frem fra fylkeskommunens side at en samtale i døråpningen også kunne regnes som en medarbeidersamtale. I tillegg så fikk den som altså ledet an i trakasseringen av Rognerud forfremmelse og personalansvaret for Rognerud.
Hva i all verdens slags nivå det her egentlig på? Det kommer med det her svaret som sa tydelig frem at det her foraet og fylkeskommunen er langt mer opptatt av å veta planer og strategier og ha fasaden i orden. Enn det å faktisk sikre med handling og tydelige signaler at vi skal følge en arbeidsgiverpolitikk i tråd med det vi forpliktet til gjennom arbeidsmiljøloven. I dette fylkestinget har jeg også merket meg at flere representanter fra Arbeiderpartiet i veldig mange saker har sørget for å holde fagforeningsfanen høyt for de ansattes rettigheter. Jeg må si at Arbeiderpartiet med fylkesordføreren i spissen her tydeligvis har glemt å ta med seg fanen i dag. Og jeg er virkelig skuffet over det svaret som gis. Jeg hadde håpet på at svaret i dag var støtte til vedtaket, som for øvrig var utformet for å sikre at administrasjonen skulle få tid til å jobbe grundig med denne saken. Men sånn ble det altså ikke. Men som sikkert de fleste her har forstått, så opprettholdet er forslaget, og jeg synes også det er svært skuffende at fylkeskommunen ikke vil komme med beklagelse i denne saken. Ingen flere har bedt om ordet, og fylkesordføreren kommer ikke til å kommentere ytterligere på personalsaken. Da kan vi gå på votering. Den som støtter Lill Harriet Sandaune, viser stemmetegn. Har fått 4 stemmer og ikke vedtatt. Da det Steinar Aspli. Ja, fylkesordfører. Covid-19 har jo ført store omveltninger for samfunnsliv og næringsliv, og ikke minst for folks muligheter for å møtes og omgås. Og frivilligheten gjennom kultur, idrett og organisasjoner har vært hardt rammet, der aktiviteter, opplevelser og fellesskap ikke kan gjennomføres på en sånn måte at det har vært et hinder for det som er at folk skal ha det innholdet i livet som er veldig viktig for mange. Og ikke minst det store korpset for av ildsjæler som ikke får hatt mulighet til å bidra med det de synes er veldig viktig, og med den konsekvenser det kan ha for motivasjon og engasjement fremover. Og vi hører jo om en god del om at frafallet i frivillige organisasjoner, særlig i barne- og ungdomsidretten, er dramatisk. Og det her er jo veldig urovekkende, hva det vil ha å si for utviklingen i samfunnet, for engasjement, for kunnskap, for utenforskap og for folkehelse og mange andre forhold. Det sies jo i mange sammenhenger at kulturen er limet i tilværelsen, og engasjement og sosialt entreprenørskap er viktig for kunnskap og kompetanse og utvikling av lokalsamfunnet og frivillighetens vilkår. Og ildsjælene er jo de som har den største rollen i det med å skape aktivitet og utvikling og trivsel og fellesskap, og hindrer det med at det blir utenforskap både i små og store lokalsamfunn. Derfor så er jo frivilligheten kjempeviktig for alle lokalsamfunn, om de er små eller store, og muligheten for å drive aktivitet er veldig viktig både for den enkelte og for grupper. Så til det som var grunnlaget for at jeg fremmer en interpellasjon, så er jo det at frivilligheten har jo mer enn det, ringvirkning og bare det å skape aktivitet. Det skaper også store verdier for lokalsamfunn. I tillegg til å generere aktivitet for medlemmene, så er jo et idrettslag kan jo eie et bane og et treningsanlegg. De er innkjøpere av offentlige tjenester, og mange idrettslag og andre lag og foreninger har jo ansatte som gir skatteinntekter til kommunene, og det genererer ringvirkninger i mange sammenhenger til andre næringslivet ved at det kjøpes tjenester. Noen er kanskje et grendehus som igjen genererer leieaktiviteter og skaper aktivitet ved andre arrangement.
og kanskje et idrettslag eller andre som også driver lokal verdiskapning for å få til inntekter. Utenfor oss i Ytternamdalen så har vi et godt bilde på det med Røyvikpartneren, som Røyvikdagen, som måtte en kjempestor happening for hele området, og jeg sørger for det at vi har et idrettslag som kan sørge for å være offensiv og sørge for at man kommer opp i divisjonene, som at man er en attraktiv aktør for at flest mulig kan være med og drive idrett. Og her i fylket så har vi jo heldigvis veldig mange spel og utendørs arrangement. Vi har spel om hele Olav, Trønders Matfestival og Petorsa og Elden på Røros og sikkert flere. Og vi vet jo det, at de her arrangementene er jo kjempeviktige for lokalsamfunnet og den næringsaktiviteten som skapes. Og det snakkes jo om det, at måtte det kanskje hele grunnlaget for at butikker og andre måtte kan leve resten av året. Og når vi i fylkesutvalget fra et forslag for Senterpartiet måtte bestilt en sånn helhetlig analyse om ringvirkninger av pandemien, så mener jeg at en slik analyse må også omfatte den frivillige økonomien. Så vi får et helhetlig bilde av hvordan pandemien har virket og påvirket oss i Trøndelag, og at vi i ettertid av det har muligheter til å sette i gang tiltak som er helhetlig. Og en slik analyse vil nå etter hvert sånn å være med både å synliggjøre og løfte verdien av det frivillige engasjementet totalt sett. Så et spørsmål til fylkesordføreren er jo om fylkesordføreren vil ta initiativ til å få kartlagt de store økonomiske ringvirkningene ved nedlegging til den frivillige aktiviteten som en følge av pandemien, og hva bortfall av store arrangement blant lag og organisasjoner har hatt å bety for fylket vårt. Og i den tilvirkningen så har jeg jo fremmet to spørsmål. Det ene går jo, eller to punkt til forslag til vedtak, som går på at det gjennomføres en analyse som synliggjør konsekvensene av de økonomiske ringvirkningene til frivillige lag og organisasjoner som har stoppet opp aktivitetene. Og nummer to er at det synliggjør spesielt ringvirkningene av større arrangement i fylket som må avlyses. Så vet jeg jo det sitter i svaret at fylkesrådmannen har en litt annen, fylkesordføreren har en litt annen tilnærming til det, men det skal vi nå kommentere etterpå. Takk. Fylkesordføreren takker representanten Stina Østli for interpellasjonen. Frivilligheten og aktiviteten i frivillige organisasjoner er limet i vårt lokalsamfunn. Deltakelse i frivillig aktivitet reduserer utenforskap og fremmer inkludering. De frivillige organisasjonene bidrar i tillegg med å avdekke behov og finne nye løsninger for samfunnet, og gir for mange en viktig innføring i organisasjonsliv og demokratiske styringsprosesser. Frivilligheten utgjør også en stor verdi i samfunnet. Men denne verdiskapingen er umulig å måle eksakt i kroner og øre. Forskning på frivillighet er imidlertid viktig fordi organisasjonene og det offentlige trenger kunnskap for å kunne ta de riktige valgene for fremtiden. Det finnes noe kartlegging av foreløpige økonomiske konsekvenser av covid-19 for frivilligheten, både nasjonalt og regionalt, men vi vet på langt nær nok. Vi vet enda lite om hvilke økonomiske konsekvenser pandemien direkte og indirekte vil få for den frivillige aktiviteten og oss som individuelle deltakere fremover. Vi vet enda for lite om hvilke økonomiske konsekvenser covid-19 har fått for samfunnet fremover vil kunne få for organisasjonslivet og frivillig sektors videre aktivitet og eksistens. Ikke minst så vet vi lite om hvilke økonomiske ringvirkninger reduksjon i frivillig aktivitet og avlysing av større arrangement vil ha å si for næringslivet. I Trøndelag eksisterer det ifølge frivillighetsregisteret ca. 5.500 lag og foreninger, hvor ca. 590 av dem her er barne- og ungdomsorganisasjoner. 82% av befolkningen i Trøndelag er medlem i en organisasjon, mot 77% på landsbasis. Så det er mange innbyggere i Trøndelag som er berørt av covid-19 sine innvirkninger på frivillighetsfeltet. For å bistå frivilligheten økonomisk har Trøndelag fylkeskommune i 2020 blant annet valgt å utbetale tilskudd til kulturarrangement og tiltak, hvis tiltaket har blitt utsatt eller hatt planleggingskostnader ved en avlysing. I forbindelse med årets spillemiddelfordeling har fylkeskommunen i tillegg, etter anmodning fra Kulturdepartementet,
prioritert tildeling til lag og foreninger framfor kommunene. I den hensikt å bidra til likviditet I forbindelse med kostnader knyttet til realisering av idrettsanlegg. Vi vet noe om at utbruddet av pandemien har fått økonomiske følger innenfor idretts- og frivillighetsfeltet I Trøndelag. En dialog med idrettskretsen og særkretsene har informert oss om en krevende situasjon på mange ulike måter. Vi vet blant annet at tapet for idretten I Trøndelag I perioden mars-mai var på ca. 57 millioner kroner. Men vi har enda ikke full oversikt over hvor mye tapet har økt til I dag. Frivillighet Norge, som frivillig sektors interessepolitiske samarbeidsforum med over 300 medlemsorganisasjoner, har gjort en kartlegging blant sine medlemmer. Denne kartleggingen viser at 58% av dem her har avlyst mellom 50-100% av aktivitetene sine, som følger restriksjoner I forbindelse med koronapandemien. Undersøkelser viser også at 2 av 3 organisasjoner ikke har benyttet krisepakken for frivilligheten, da de her enda ikke godt nok tilpasset organisasjons reelle utfordringer. Landsrådet for Norges barne- og ungdomsorganisasjoner, som en paraply for 100 frivillige barne- og ungdomsorganisasjoner, har også gjennomført undersøkelser I egen medlemsmasse. LNU svært bekymret for hva nedstengningen av frivilligheten vil ha å si for spesielt sårbare barn og unge, hvor gode fritidstilbud en essensiell del av hverdagen. Selv om det begynner å komme fram noen tall på hvor mye enkelte innenfor frivillighetsfeltet anslagsvis har tapt av inntekter på grunn av koronapandemien, ligger det en stor usikkerhet fremover for frivilligheten. Dette ligger I at kostnadene gjennomfører aktiviteter med gjeldende smittevernanbefalinger høyere enn ellers. Herunder behov for innkjøp av utstyr, administrasjon, behov for leie av større lokaler og eventuelt leie av andre lokaler, da de opprinnelige gratislokalene ikke lenger tilgjengelige, for eksempel stengte skoler på kveldstid. Smittesituasjonen I samfunnet gjør at folk vegrer seg for å delta på aktiviteter. I tillegg så mange organisasjoner avhengige av frivillige og har en målgruppe som I såkalt risikogruppe. Blant annet vet vi at mange frivillige aktører eldre. Frivilligheten frykter å miste medlemmer grunnet redusert aktivitetsnivå og tilbud, og dette kan videre føre til stor reduksjon av inntekt fra medlemskontingenter. Heldigvis så varsler regjeringen nå at medlemstall fra 2019 og ikke 2020 skal benyttes som grunnlag for utregning av tilskudd. En reduksjon I medlemsmassen vil kunne skape utfordringer for fremtidig rekruttering og kompetanseavføring til neste generasjon frivillige. Det å gjennomføre en god kartlegging av økonomiske konsekvenser for frivilligheten I Trøndelag vil gi oss et godt kunnskapsgrunnlag, men vil kreve et omfattende arbeid dersom det skal bli så grundig og riktig som mulig. Forskning på et så omfattende felt som frivillighet vil kunne kreve ulik kunnskap og kompetanse innen felt som helse, kultur og næring. Det må vurderes som en eventuell kartlegging må avgrenses. Vi midt oppe I en krevende situasjon hva pandemien angår, og dette vil nok trolig vedvare til langt ut neste år. Allerede nå noen planlagte store arrangement I vårhalvåret 2021 avlyst, mens andre store arrangement planlegges gjennomført. Dette gjør at det vil være utfordringer knyttet til å komme med en oversikt over reelle økonomiske konsekvenser og ringvirkninger av pandemien på nåværende tidspunkt. Et viktig perspektiv å ha med seg at frivillige en viktig bestanddel I arrangementer, men i dag avlyses reduseres ikke arrangementer på grunn av mangel på frivillige, men på grunn av koronasituasjonen. Så lenge kulturarrangementer og idrettsarrangementer ligger ned grunnet covid-19 og pålagte restriksjoner tilknyttet denne pandemien, vil det derfor være vanskelig å si noe om frivilligheten. Først når vi eventuelt tilbake til normalen, kan vi si noe om hvordan endringene I frivilligheten eventuelt har påvirket store arrangementer. Fylkesordføreren har et litt annet forslag til vedtak, men der har det ramlet ut to ord. Det skal stå I punkt 1. Det gjennomføres en analyse som synliggjør de økonomiske konsekvensene av covid-19 for frivilligheten og dens verdiskaping I samfunnet. Årsaken til at det litt annerledes enn interpellantens forslag at fylkesordføreren også mener at man må synliggjøre den faktiske verdiskapingen som frivilligheten står for. Hørte du mange beslutningstagere I Norge overser hvor enorm den faktiske verdiskapingen også selv om den ikke kan måles I kroner og øre, så kan den måles I arbeidsinnsats. Punkt 2. Analysen må også synliggjøre de økonomiske ringvirkningene av at frivillige lag og organisasjoner måtte stoppe sine aktiviteter som en følge av nasjonale smittebestemmelser. Asplig. Deretter sier Holm Lundsen. Ja,
smøre en sekk hver gang. Ja, fylkesordfører, jeg takker for svaret, og jeg takker absolutt for det at du deler med et engasjement for å synliggjøre verdien av frivilligheten i Trøndelag. Det tror jeg er kjempeviktig for oss, og at vi også på denne måten kan være med og løfte statusen til en, noe som måtte betyr veldig mye for hvordan samfunnene fungerer. Så bare si det med en gang at jeg trekker med et forslag, og så støtter jeg fylkesordførerens forslag, for jeg skjønner jo det, at her er veldig krevende. Og det man gir seg ut på her er jo i grunn pionerarbeid. Det er jo nærmest en sånn pilot, men måtte vi ber om at det blir satt i gang, som kan ha stor betydning for hvordan vi ser på frivillighet i ettertid. Så derfor skal jeg være ydmyk i forhold til det at man gjør det beste ut av det, kommer i gang, begynner å få til noen resultater og høst erfaring. Og når du presiserte det med verdiskapning i samfunnet, så var det noen grunn akkurat det jeg har tenkt på når det kanskje ikke var godt nok formulert. Så sånn sett er jeg jo veldig enig og veldig glad for at du presiserer det, for det er den totale verdiskapningen som jeg tenker skal være med, det å løfte respekten og synliggjøring av hele det frivillige arbeidet. Så jeg takker for svaret. Ja. Takk. Da er det Sirom Lundstedt og deretter er det Terje Setnøy. Takk, ordfører. Jeg kan si det at jeg pleier normalt ikke å ta ord i saker som omhandler frivilligheten, for jeg jobber i Frivillighet Norge og samarbeider sånn også med fylkeskommunen på en del tema. Så her er egentlig bare et spørsmål om ordføreren er sikker på at de to ordene er uteglemt, eller kanskje man skal se litt bredere enn bare de økonomiske konsekvensene når man kartlegger, fordi at det er jo en del andre ringvirkninger som ikke nødvendigvis også er økonomisk. Takk. Det er et godt spørsmål, men fylkesmålen tenker på begge deler, men vi har en ganske god kartlegging allerede på det som går på konsekvensene for frivilligheten. Så det her er det som kommer, altså, vi trenger enda bedre kartlegging av det økonomiske og det verdiskapingen. Men helt enig, det må være en del av den kartleggingen. Og vi har jevnlige møter med både idrettskretsen og en del særforbund, og det begynner å tikke inn ganske alarmerende tilbakemeldinger fra idretten. Og regner med også fra kulturlivet at det er ganske dramatisk som vi vil se utover sommeren. Bare for å legge til det, for du får gjøre også sette ned at det er en ny situasjon nå. For nå sitter de rundt etter hvert med folk som frivillig skal ta på seg verv og skal planlegge neste år. I år har man fått kompensert for det budsjettet de vedtok i fjor. Nå skal du legge budsjett for neste år, og det skal budsjetteres realistisk. Så det neste spørsmålet, eller det neste faren nå, er at du får et stort frafall i styrende organer, fordi folk ikke tør å ta på seg den økonomiske forpliktelsen. Du ser ikke noen inntekter som du realistisk kan budsjettere med, og da blir det også vanskelig å ta på seg det på fritiden. Setnøy, vær så god. Og så var det en til som ba om ordet. Ja, Pål. Fylkesordfører. Du begynner med å ha vært veldig glad når representanten Aspli tok opp frivilligheten. Frivilligheten er noe som har påverket mitt liv i stor grad. Jeg har vært frivillig aktiv hele mitt liv i masse av forskjellige organisasjoner. Ikke bare et veldig flott ungdomslag, men i alt fra judoklubb til Røde Kors og stiftelsen Organdonasjon. Når pandemien rammet oss i år, så merket jeg det spesielt godt på ungdomslaget jeg er leder i. Vi måtte avlyse alle våre inntektsbringende arrangement, men NTE og Gjensidig og sånn, de avlyste ikke regningene sine, så ergo så ble det tungt etter hvert. Heldigvis så har regjeringen innført en veldig god kompensasjonsordning for frivilligheten. Vi fikk veldig god nødhjelp der, og hadde ikke vært for den, så har vi vært i konkurs rett og slett. Og vi er meget fornøyd, og jeg vet veldig mange som er meget godt fornøyd med den. I utgangspunktet så er jeg litt skeptisk til sånne utredninger som er i, for det føles ut som at vi bruker mer ressurser og mer tid på å kartlegge alt ihop i stedet for at vi bare kunne ha prøvd å hjelpe folk da. Så jeg er litt skeptisk. Jeg skjønner ikke helt intensjonen. Hva skal vi bruke denne kartleggingen til? Hva skal den munne opp i? Men foreløpig så tror jeg lett tvilen kom Aspli sine gode intensjoner til gode.
Han, representanten Aspeland, hadde et veldig fint innlegg I avisa for en stund siden om frivilligheten. Det var veldig informativt for meg. For der skrev han at vi må slutte å omtale frivilligheten som en morsom hobbygreie som handler om vaffel og kaffe. Jeg omgir meg stort sett med folk fra Høyre siden norsk politikk, så jeg visste ikke at noen omtalte frivilligheten på den måten. Så det var informativt. Så jeg støtter oss med sine intensjoner. Jeg litt usikker på hvor han vil hen, men tvilen til gode. Så må jeg med samme eieren, vi snakket om frivilligheten, for her det at for en stund siden så hadde vi et lite problem I min hjemkommune. Men Veistøb, da ringte jeg åt representanten Aspli og ba han om å snakke med sin partikollega Grøntvedt. Og da tok de tak helt frivillig og hjelpe meg med problemet. Så der har jeg skrøttet fra talerstol som du ønsker, Alger. Takk. Da det på seg treden, og så Marbit Lagesen. Ja, ordfører, til det siste eksempelet så det jo et bevis på det vi vet, at det jo ingen problem med sosialismen, for de bruker jo stort sett andre sine penger. Men jeg tenker bare å si at det jo gjort ganske store analyser av hva frivillighet faktisk betyr. Det jo SSB har jo blant annet analyser som sier at den utgjør en verdiskapning I Norge på ca. 76 milliarder. De anslår det til 142 000 årsverk. Det en ganske formidabel innsats. Så jeg håper jo på mange måter når man skal gjøre det for Trøndelag, så håper jeg at man bringer noe nytt til bord, så håper jeg jo spesielt det blir den delen som går på utfordringene som pandemien medfører. Jeg har jo selv vært frivillig I all slags mulige organisasjoner, og det tror jeg gjelder egentlig alle som politisk engasjert, for alle av oss har vel hatt en frivillig engasjement bare I det med politikk. Men jeg har også vært innom ganske mange andre ulike sektorer som jeg skulle si mer enn mye frivillige. Da. Men jeg tror det noe av det som kjennetegner I Norge også. Sånn at jeg faktisk mer opptatt av å se på hva kan vi gjøre for å legge mer til rette for den frivilligheten, og hva kan vi gjøre nå I denne situasjonen der så mange frivillighetsdeler nødt til å stenge. Det er en utrolig... Jeg synes det en mer interessant I forhold til bare å se på rene verdiskapninger som jeg synes kanskje svaret hintet en del mot. Takk. Marbritt Lagesen. Takk for det, fylkesordfører. Kjempebra interpellasjon, det må jeg bare si. Takk for det. Jeg hadde egentlig ikke tatt ordet, for jeg synes svaret til fylkesordføreren var veldig bra. Men når spørsmålene rundt her med trenger kartlegg begynner å komme opp, så tenkte jeg skal ta ordet. For jeg jo enig I at en del av krisepakkene har truffet godt på enkelte områder. Nå jo kulturfeltet enormt stort, da, så det sikkert nyanser der også, eller vi vet det nyanser der. Men når det selve frivilligheten, så har man truffet der, og spesielt på krisepakke 2. Men det som bekymringen, det tror jeg vi må ta litt innover oss. Det at per dags dato så har vi ikke oversikten over alt det frafallet som du ser. De utfordringene som fylkesordføreren tar opp dere med at folk ikke tar på seg tillitsverv. Og det klart at dette her får store økonomiske bekymringer. Og det 2021 som det store krevende konsekvensåret. Og hvis ikke vi I fellesskap klarer, og jeg ser noe fellesskap igjen da, for noen av oss sitter nå også I posisjon på Stortinget, og klare å jobbe for å få gode tiltakspakker også for 2021, så har vi stor grunn til å være alvorlig bekymret for denne delen av samfunnslivet vårt. Vi kan jo også snakke om folkehelse der, men det skal ikke jeg ha noe langt innlegg om nå. Vi vet jo at det en del uenighet knyttet til hvem som kommer I gang og ikke kommer I gang også, men det en annen debatt. Og jeg også har jo et liv utom fylkespolitikken, tro det eller ei. Har vært aktiv I judo, jeg også, Settenøy, ordfører. Ikke selv, da, men som tillitsvalgt. Har vært med I håndball, har vært forelder og har sittet I ulike styreverv. Jeg sitter også I noen valgkomiteer for frivilligheten nå, og kjenner jo veldig på det at det jobbes noe enormt på fritida for å få folk til å være med og dra det hele lasset her. Nettopp fordi at bekymringene for 2021 så stor. Så det forslaget nå som ligger på bordet, det et veldig godt forslag. Og jeg synes det litt fælt at vi latterliggjør litt sånn kartlegging og sier at det ikke det vi skal holde med. Vi avhengig av det.
hvis vi skal treffe de rette tiltakspakkene for 2021 og kanskje også 2022. Lill Harriet. Fylkesordfører, jeg skjønner at man skal slå et slag for judo her I dag, så jeg tenkte jeg må bare slenge meg på jeg også, at jeg over flere år var trøndersk mester på forskjellige køpper eller stevner her på Steinkjær og på Levanger, bare så det jeg sagt da. I hva for noe? I judo. På judo? Ja, ettersom det var det som var... Ja. Neida, men altså, jeg tenker det at den saken her har gode intensjoner, og det viktig å få frem mye her. Men her det, altså, det snakk om en analyse her også, men det jeg lurer litt på hva slags økonomiske kostnader vil det få for fylkeskommunen å få frem denne type analyse? Har man noen formening om det? Nei. Rådmann har det. Fylkesordfører, nei, altså, jeg tror at vi har, eller jeg vet at vi har bra kompetanse på analysesiden. Og vi vil nok I størst mulig grad bruke egen arbeidskraft og egne timer på dette her. De vil selvsagt ha en kostnad. Men jeg tror I hvert fall I utgangspunktet at vi ikke trenger å leie inn eksterne til å gjøre en sånn jobb. Takk. Ja, og der minner jeg også fylkesordføreren på en annen ting som han alltid gjør etter vi har hatt besøk av det her statistikkavdelingen til fylkeskommunen, at det helt fabelaktig. Det noen som får med seg det. Her fredagstallene de legger ut på Facebook. Men det også Trøndelag I tall. Det et helt unikt statistikkmiljø som utrolig flink. Og som da også kan si underveis I denne pandemien har gitt utrolig gode tall. På stort og smått av tall som vi har fulgt med på når det gjelder ulike kriser. Enten knyttet til ledighet, det knyttet til ulike næringer. En periode så kunne de til og med fortelle oss også hvor vi var hen. Underveis, for de fikk opp sånne bevegelsesdata fra, som vi legger igjen I det her duppedingsene vi går rundt med. Så vi så det at vi I mindre grad var på arbeid, og I mindre grad var på kollektivt knutepunkt. I større grad satt hjem, og vi så også at det var mindre som sosial arena. Så det ligger også på nettet, så jeg anbefaler å bruke det. Det også grunnlag for mange gode spørsmål til rådmann. Og det også kan være bra for politikkutvikling for uansett parti I erten. Så det tror jeg viktig at vi snakker opp og at vi drar nytte av fremover. Da skal vi komme ja, og vi bestemte I forrige fylkesutvalget at det kommer en analyse også bestemt på kulturnæring og frivillighet. Som sagt så har vi også jevn kontakt med berørte organisasjoner på ulike felt her, fordi at det, ja, vi følger med fremover. Så skal vi komme til votering. Det finnes da bare et forslag, og det korrigert litt I teksten. Så da spør jeg om det noen som skal stemme imot forslaget. Da det Kristian Torve, vær så god. Det en ny sak. Ny sak og dagens siste, kanskje, fylkesordfører. Det 52 000 fritidsboliger I Trøndelag. Oppdal og Røros alene har 7000 hytter. Med endret reisevaner, ovale helger som strekker seg lenger og mer frikobling fra et fysisk arbeidssted, så fritidsbolig for mange nå å regne som en sekundærbolig. Det gir mange muligheter for en del distriktskommuner, men byr også på noen utfordringer. For om alle 52 000 velger privatbilen sin når man skal til sekundærboligen I de største utfartsdagene gjennom året, så ender man opp noen steder med å begrense tilgangen til handel, tjenestetilbud, opplevelser og natur, både for tilreisende og fastboende.
Fylkeskommunen har noen verktøy i beltet, blant annet så det vår oppgave å rigge et mobilitetstilbud som gir gode transporttjenester for alle, som bidrar til redusert arealbruk og som reduserer klimautslipp. Så spørsmålet mitt hvordan det fleksible mobilitetstilbudet som nå ut på anbud kan ivareta både fastboende og tilreisende sine behov i de kommunene som opplever det her som en utfordring. Jeg takker på forhånd for svaret og tenker at vi bare så vidt i gang med en enorm utvikling av mobilitetstilbudet for trøndere i hele Trøndelag. Takk. Og sånn svung på avslutningen at du sa mobilitetstilbudet for alle trøndere i hele Trøndelag, så skal jeg si at for alle trøndere i hele verden. Men verden jo nå i pandemien stort sett Trøndelag, så det jo... Fylkesoverhjeren takker representanten Kristian Torve for spørsmålet. Utviklingen mot et 24-timers samfunn medfører at vi stadig større grad lever ulike liv, med økt behov for individuell tilpassning. Det skjer vi blant annet innenfor samferdselsområdet, der de tradisjonelle rørstidene rundt klokka 8-4 ikke lenger er like markant som før. Erkjennelsen av at reisebanene endrer seg medført at vi i Trøndelag fylkeskommune allerede for flere år siden annonsert en overgang fra transport til mobilitet. Busstilbudet har tradisjonelt vært fokusert på når og hvor det passer bussene å gå, og kundene måtte ha tilpasset et stive rutetilbud. Der det har vært kundens ansvar å være på rett plass til rett tid. Mobilitet en motsetning til det, med fokus på når og hvor kunden har behov for å reise, og der mobilitetssystemets oppgave å finne kunden og finne beste løsning for å dekke sitt reisebehov. Trøndelag fylkeskommune har tatt de første stegene fra transport til mobilitet. Vi har omdefinert ATB fra å være et administrasjonsselskap til et mobilitetsselskap. ATB holder nå på å utforme et mobilitetssystem som i neste høst skal erstatte dagens to billettsystemer. I det nye regionanbudet som lanseres neste høst, kommer det et system for bestillingstransport basert på systemet som ble utviklet i gamle Nord-Trøndelag. I Trondheim har vi allerede lansert et fleksibelt samkjøringstilbud med minibuss for grupper over 67 år. I tillegg pågår det en test av selvkjørende buss. Det utvikler reserverbare park and ride-anlegg, og det skal jobbes med både samkjøring og dynamiske bussruter i miljøpakken. I neste års handlingsprogram for Miljøpakken initiert i tillegg Fylkestinget et nytt teknologiprosjekt, der fylkesrådmannen skal utfordre næringsaktører i inn- og utland til å se om Trondheim kan være en egnet pilot til en kombinasjonsløsning for bildeling av kollektivtransport. Alt dette er knyttet til Miljøpakken og har fokus på Trondheim, men løsningene vil også kunne ha god effekt utenfor Miljøpakkens område. Våre vedtatte mobilitetsstrategi peker på potensialet ved at fylkeskommunen overfører kunnskap og løsninger fra miljøpakkesamarbeidet til resten av Trøndelag. Når ATB høsten 2021 ruller ut det nye flekstilbudet i hele Trøndelag utenom Trondheim, er det en god anledning til nettopp det. Da blir rutetilbudene på buss, tog og båt i fylket supplert med et fleksibelt kollektivtilbud. Ved å bruke fylkeskommunens erfaringer fra teknologiprosjektene i miljøpakken, kan bildelingsordninger, samkjøring, smarte park and ride-anlegg og dynamiske bussruter bidra til å gi bedre, mer fleksible og kanskje også billigere mobilitetstilbud i regionen. Fylkesordføreren har forståelse for at vi i regionene ikke har miljøpakkens belønningsmidler, og at den krevende økonomiske situasjonen i fylkeskommunen nå har, gjør det vanskeligere for fylkesrådmannen å realisere nye mobilitetsløsninger. I tillegg er fylkesordføreren kjent med at ATB skal gjennomføre to fullflekspiloter i distriktet forut for neste års lansering, i Overhalla og på Røros. I fullflekspilotene trafikerer en minibuss med mulighet for å sette inn en til, den definerte zonen i hele tilbudets åpningstid, så at kundene kan bestille reise når de vil. Kunden hentes og leveres på den definerte målepunkta innenfor zoneområdet, som i og rundt sentrum med omheng. ATB utvikler og anskaffer digitale systemer som sikrer løpende håndtering av bestillinger og planlegging og optimering av ruta. Ventetiden for kunden styres av tilgjengelighet på kjøretøyet. Så det skjer mye spennende innenfor mobilitet også i distriktene i Trøndelag. I tråd med mobilitetsstrategien vil likevel fylkesordføreren utfordre fylkesrådmannen til å bruke erfaringene fra teknologiprosjektene i miljøpakken til å utforske hva det nye flekstilbudet i kombinasjon med andre mobilitetsløsninger kan gi av forbedringer for eksempel for et pressområde som Oppdal.
Torve har allerede takket for svaret. Så da takker jeg for meg. Da vi gjennom en omfattende saks- og interpellasjonsliste. Og da det ikke noe annet å gjøre enn å ha fylkestinget og velge hjem.